Navnet mitt er Marit Anna Morsken. Jeg er stolt leder i Verdal Bondelag. Mange har spurt meg hvorfor vi skal ha dette møtet her i kveld. Og hvorfor vi har dette debatten. Det er jo så klart fordi at vi må tømme kassa mens at det er bønder igjen på Verdalen. Det er også fordi at det sies at det skjer ikke noen ting før at trønderne kommer på banen. Og nå er vi på banen til gangs. Vi står framfor et historisk jordbruksoppgjør, hvor utfallet vil være avgjørende for hvordan norsk matproduksjon skal se ut i framtiden. Landbruksminister Sandra Borch og dere andre politikere. I dag håper jeg dere lytter mer enn dere prater. For budskapet vårt er viktig. De siste dagene har flere matprodusenter meldt inn dyrene sine til slakt. Forstår dere at det snart ikke vil være bønder igjen? Forstår dere at vi ikke kan produsere mat til Norges befolkning gratis? Jeg håper dere snart får opp øyne og ører for at vi har det vi står overfor. For situasjonen er prekær, og nå forventer vi handlekraft. Bjørn Gimming, Kjersti Hoff og alle som skal forhandle for oss nå snart. Jeg håper dere kjenner på trykket fra grasrota, og at vi alle står samlet i bak dere. Dere skal ut på et kjempeoppdrag, og i år må dere virkelig kreve. Og dere må stå i lag, og dere må stå hardt på kravene for oss alle ihop. For i år skal, vil og må vi kreve. Vi må få det oppgjøret som vi krever. I tillegg til kompensasjon for alle de ekstraordinære prisstigningene, må vi starte på å sette gapet opp mot den gjennomsnittlige lønnsmottakeren i Norge. Vi må så få så vi kan utvikle oss, så vi kan investere, og for å det hele tatt ha råd til å kunne fortsette å produsere mat. Men vi skal ikke bare kreve, for nå skal jeg dele ut en takk til flere også. Alle ordentlige herrer trenger en ridder. Det vrimlet sikkert riddere hjem på Stekstad for snart 1000 år siden. Men nå er ikke det hverdagskost lenger. En Reidar Almås skal holde innledning for oss etterpå, og han er en vaskeekte ridder. Tusen takk for at du er her i kveld. Takk til Hans Bårdsgård, som skal lede oss trygt gjennom debatten. Og dere i debattpanelet. Det er ikke sikkert vi bestandig er enige. Men vi i Verdal Bondelag, vi tror på at dialog er viktig, og vi skal høre dere alle. Så takk for at dere er her i kveld. Takk til det fantastiske styret mitt i Verdal Bondelag, og takk til alle lagene som er med som medarrangører. Takk til alle dere i salen for at dere møtte opp. Takk til Herren. Og ikke minst, tusen takk til alle dere som produserer maten vår. Vi produserer verdens beste og tryggeste mat, og det må vi få fortsette med. Og så har vi noen gaver som vi skal dele ut. Og så har vi veldig stramt tidsskjema. Så jeg tar veldig kort om det nå. Vi har vært og handlet på Nerlangli gårdsmat, og alle som bidrar fra scenen i kveld skal få med seg hver sin posse med utvalgte godsaker fra nisjematprodusenter hjemme på Verdalen og Innherred. Så håper jeg det smaker. Og så er det sånn at det er jeg som skal prøve å holde trådene henne i kveld, så før jeg gir ordet videre, så må jeg informere talerne om at når dere har 30 sekunder igjen, da ringer jeg så vidt til kubjella mi. Når tiden er ut, da ringer jeg for å overdøve, så da er det bare å gi ordet videre. Så nå, kjære bonde her, er det bare å lene seg tilbake i stund. Velkommen til Agri Siklestad, Norsk Mat i 2030. Landbruksminister Sandra Borch, første taler. Vær så god. Tusen hjertelig takk for det. Det er noen uker siden jeg var i Rogaland på Varhaug-møte. Men jammen med slår Trøndelag antall i oppmøte, slår Rogaland og Varhaug-møte i dag med det oppmøte som er både i denne møterom oppe. Det vitner om et stort engasjement. Det vitner om et politisk tema som er høyaktuelt nå. Jeg har lyst til å starte med å fortelle litt om hvem jeg er. Jeg er 33 år gammel,
Oppvokst I Lavangen kommune, en av de minste kommunene I Troms. Jeg oppvokst på et saubruk som har vært I generasjoner, som min far driver nå. Og min største, eller min fars største utfordring nå, at I tillegg til økte kostnader, at jeg kommer til å bli borte I lamminga, for det har jeg ikke tid til. Da står vi midt oppe I jordbruksoppgjøret, forhandlingene, som kommer til å bli avgjørende viktig I år. Jeg tar med meg mye av mine erfaringer fra min oppvekst, fra mine foreldres gårdsdrift, også inn I den jobben jeg gjør. Og jeg må jo si at det litt av en jobb jeg begynt sette, Senterpartiet I regjering, landbruks- og matminister. Det den viktigste jobben I regjering, spør du meg. Og I hvert fall den viktigste jobben I den tida vi står overfor nå. Jeg tar den jobben på dypt, seriøst alvor. Det viktige måneder og uker vi går I møte nå, men det også viktige år med tanke på det langsiktige perspektivet. Så vil jeg starte gode forsamling med å si at jeg må få takke for muligheten til å komme hit I dag. Men jeg nødt til å starte mitt innlegg med å si noen ord om det alvorlige bakteppet vi nå ser I Europa og I Ukraina. Russland sin invasjon av Ukraina et brutalt angrep på et fritt land og et uskyldig folk som nå utsettes for ufattelige lidelser. Vi ser daglige bilder fra Ukraina som helt forferdelige, der sivile og uskyldige blir drept, der politikere, forsvar og befolkning kjemper iherdig for sitt land og for sitt demokrati. Millioner av mennesker på flukt, og mange flyktninger vil også komme til Norge. Noen allerede kommet, og noen vil komme nå de nærmeste ukene. Men også for menneskene langt utenfor Ukraina får krigen store konsekvenser. På få uker har planer og prognoser på alt fra råvarepriser til økonomiske utsiktigheter blitt utfordret og endret. For å nevne et eksempel, matvareprisene skyter I været. I deler av verden kan det bli en stor krise. Konsekvensene for Norge vil først og fremst være knyttet til pris. Bortfall av eksport fra både Russland og Ukraina vil føre til større prisøkninger på verdensmarkedet, og viktige innsatsvarer I norsk matproduksjon blir dyrere. Det vil også påvirke matprisene I Norge. Det må vi forholde oss til. Krigen gjør også at sikkerhetspolitikk, energipolitikk, flyktningepolitikk, matsikkerhet og beredskap har blitt aktualisert I Norge anno 2022. Dette preger selvfølgelig mye av den jobben regjeringen nå gjør, og vil også prege det fremover. Så har vi stått I tre kriser. Vi har hatt en energiforsyningskrise og en energikrise I Europa. Nå opplever vi krig, en av de største krisene. Kostnadene blitt store, særlig for landbruket. Det har vært arbeidskrevende, og det vil også kreve prioriteringer fremover. Så det viktig for meg å slå fast at den norske matsikkerheten per I dag god. Selv om krigen gjør de globale matvaremarkedene mer uoversiktlige enn det har vært på lenge. I den aktuelle krisen med krigen I Ukraina vil derfor konsekvensene for Norge først og fremst være knyttet til pris og behov for å finne gode alternativer til innsatsvarer I produksjon fremover. Det blir også et viktig tema vi nødt til å løfte. Vi følger nå situasjonen I Ukraina tett og får løpende oppdateringer på både forsyninger og priser. Og landbruksdirektoratet en sentral aktør I den jobben. Så ser vi at den situasjonen verden står I nå utfordrende, men det løfter også debatten om matsikkerhet og matberedskap. Og jeg har sagt det, og jeg sier det gjerne igjen. Jeg mener det sterkt beklagelig at det må en krig til I verden for at andre politiske partier skal bli opptatt av matberedskap. Og der vil jeg nevne et eksempel, for der Senterpartiet har på inn- og utpust hvert eneste år fremmet forslag om beredskapslagring av matkorn, så har vi blitt stemt ned. Bare for 2 år siden så skrev forrige regjering at det var ikke behov for beredskapslagring av matkorn. Nå vi I gang med etablering. Vi har sett I gang en utredning
som sier at vi skal ha et beredskapslagring både på lokalt nivå, regionalt nivå og ikke minst sentralt nivå. Det viser at vi tar matberedskap på alvor. Det bare synd at vi nok en gang henger etter fordi at forrige regjering har forsømt seg. Men så vil jeg si, det aller viktigste grepet vi gjør for matberedskap i Norge å ha en løpende lønnsom matproduksjon i hele landet. Ulike produksjoner, de ulike regionene gode på ulike ting. Det vi nødt til å bygge videre på. Da må vi fortsette å utvikle, og ikke minst så må vi styrke norsk matproduksjon. Det ingen tvil om at landbruket har opplevd en enorm kostnadsøkning på strøm, på gjødsel og på veldig mange andre innsatsvarer som savner helt sidestykket. Det ingen tvil om at norsk landbruk har opplevd en stor økonomisk utrygghet de siste årene. Min viktigste jobb å bidra nå framover til en økonomisk trygghet, til framtidstro i næringen. Så vil jeg si at regjeringen tok grep fra dag 1, leverte 754 millioner. Det var viktig å få det på plass, det gjorde vi bare etter 10 dager i regjering. Forrige regjering klarte ikke å lande det på 3 måneder. Det var før krigen i Ukraina. Så har vi nå sett at vi har økte kostnader som vi er nødt til å ta tak i. Nå er det en uke til prosessen rundt jordbruksforhandlingene starter. En uke i dag. Det kommer til å bli viktig. Men jeg tror det også er viktig å ha det riktige tallgrunnlaget på plass, også på de økte kostnadene. For å løse det, og ikke minst hvordan vi skal få en rettferdig utbetaling, fordeling av de midlene. Så vil jeg også si bare at de ekstraordinære tiltakene som vi har gjort for jordbruk, det inneholder 1,5 milliarder. Bare for å ha det med seg, så er det det største beløpet noen regjering har levert mellom 2 jordbruksoppgjør noen gang. Jeg hadde møte med den svenske landbruksministeren i går. Sverige har ikke gjort noe. Man har lent seg på EU. Og det ikke mye midler som kommet derifra. Så jeg tror vi skal takke for at vi ikke en del av EØS-avtalen, nei, EU, med tanke på, på å gi bevilgninger til norsk landbruk. Så har vi også gjort en viktig prioritering, og det viktig for meg å si at dette er snakk om et vedtak i regjering. For i vinter så har vi hørt historier om bønder som har kvia seg for å så til matkorn. Derfor var det riktig og viktig av regjeringen å beslutte å gå ut med en garanti, og det er vedtatt i regjering, om at vi skal øke målpris og øke tilskudd til de som sår matkorn. Dette er en viktig garanti, og noe som heller aldri har vært gjort før. Så vet jeg at det store forventninger til den jobben jeg skal gjøre, den jobben regjeringen skal gjøre, men det ingen tvil om at Hurdalsplattformen løfter fram landbruk og matproduksjon, fordi at det viktig for landet vårt. Fordi at det viktig for matforsyningen, matsikkerheten og matberedskapen. Skal vi lykkes med å utvikle det norske jordbruket, så må det være lønnsomt å produsere mat. Derfor inntekt og lønnsomhet i jordbruket viktig, og kommer også til å bli det i forhandlingene som vi går inn i nå. Vi har sett oss et ambisiøst mål om at vi skal bedre inntektsmulighetene. Hurdalsplattformen sier at næringsutøvere i landbruket skal ha samme inntektsmuligheter som andre grupper. Vi skal nå lage en plan for inntektsopptrappingen for jordbruket. Det ser jeg frem til, basert på de vurderingene som Grytten-utvalget kommer frem til, så skal innholdet og opptrappningsplanen skje i løpet av året. Det skal ikke være til hinder for et godt jordbruksoppgjør. Det viktig for meg å poengtere. Så vil jeg også si at det utrolig viktig for meg også nå å finne løsninger i lag med dere. I lag med bondelaget, i lag med bonde- og småbrukarlaget, i den utrolig viktige jobben vi går inn i nå. Så vet jeg at det store forventninger til årets jordbruksoppgjør og jordbruksforhandlinger. De ekstra kostnadene, det sier jeg nå, det kommer en kostnadskompensasjon i 2022. Det har jeg også sagt i media. Det viktig for meg å poengtere på dette møtet. At det blir på en måte, man kan si at det blir en todel forhandling i år nesten. Vi skal dekke kostnader. Og så skal vi også forhandle om viktige politiske tema som i jordbruksoppgjøret, enten det målpris, enten det innretning på tilskudd, zonepolitikk. Og når jeg snakker med unge folk der ute på landbruksskoler, hva de opptatt av? De opptatt av gode velferdsordninger. Det også viktige tiltak å løfte opp nå når vi skal inn i viktige jordbruksforhandlinger. Så gleder jeg meg nå til debatten. Jeg gleder meg også til å høre de andre innleggene.
Og så takker jeg for meg foreløpig. Tusen takk for det, landbruksminister Sandra Borg. Den matpausen, den kaffepausen vi har med inni henne, den tror jeg vi skyter, for det får vi ikke av til. Men det står kaffebrut igjen, så går han ta med seg vegamat. Men hvis noen blir stygg mat igjen, så må de snike dere ut da. Men vi klarer oss ut av den. Neste taler, leder i Norges Bondelag, Bjørn Gimming, vær så god. Takk for det. Jeg tror vi skal holde på rollene våre. Jeg tror jeg skal nøye meg med å være bondelagsleder. I dag i hvert fall, og i kveld. Tusen takk for invitasjonen til å komme hit i kveld og delta på denne debatten, og ikke minst få si noen ord om den situasjonen vi står oppi. Og jeg har lyst til å begynne der som statsråden begynte, med den alvorlige situasjonen som har rammet Europa med Russlands invasjon i Ukraina. Og det er klart, det er en katastrofe for de som det er direkte berørt i Ukraina, men det får store konsekvenser også for europeisk matproduksjon og matproduksjon globalt sett. Det tar energipriser, det tar innsatsfaktorer og matpriser til nye høyder, og det kommer til å prege norsk jordbruk også i år. Og vi går inn i jordbruksforhandlinger nå med krig på vårt kontinent. Og det er klart, mens verden trenger mer mat, så er det en reell fare for at norsk matproduksjon blir lavere i år på grunn av ekstremt høye priser på energi, kraftfôr, gjødsel og andre nødvendige innsatsfaktorer som vi trenger i drifta. Og vi skal forhandle et jordbruksoppgjør som må løse den kostnadsutfordringen for 2022, og jeg er glad statsråden er tydelig på det igjen, at den kostnadskompensasjonen skal komme, den skal komme i 2022, men vi skal også prognosere og forhandle for 2023, og usikkerheten er veldig, veldig stor, og det er vanskelig å ha gode vurderinger både på kostnadsutvikling, men også på pris- og volumutvikling på det vi skal produsere i år. Og vi er på vei ut av pandemien, og jeg bor 3 kilometer fra svenskegrensa, og svenskehandelen er på full fart tilbake. Dessverre. Med regjeringsskiftet, Hurdalsplattformen og ikke minst budsjettforliket før jul, så har handlingsrommet for landbrukspolitikken blitt større. Behovet var kjempestort før krigen også, og det har blitt helt enormt nå etter russernes invasjon. Så krigsutbruddet har store konsekvenser også for det jordbruksoppgjøret vi skal inn i år. Kostnadsveksten skjøt virkelig fart etter 24. februar. Og så får vi signaler fra regjeringspartier, fra budsjettkonferanse, som med varsler om strammere pengepolitikk og advarsler om renteøkning. Men jeg må ærlig talt innrømme at jeg har ikke noe tro på at det er en bedre økonomi i landbruket, kostnadsdekning for landbruket, som skal bidra til at norsk økonomi går over ende. Det må være andre steder som er riktig sted å spare inn i år. Det er ikke tida for å spare i norsk matproduksjon. Tvert imot, det må satses i norsk matproduksjon i år. Og jeg tror også, eller jeg er ganske sikker på at folk flest også begynner å se nettopp det behovet i å styrke norsk matproduksjon, øke norsk matproduksjon, og at den reelle beredskapen til Norge ligger i den løpende produksjonen. Den ligger ikke. Jeg er ikke imot kornlager for all det, men det er ikke i lagret som beredskapen ligger. Beredskapen til en nasjon ligger i en løpende produksjon. Hvert land har rett og plikt, vil jeg si, til å produsere mat til egen befolkning. Og nå handler det om veldig mye mer enn bondeinntekt. Det handler om å faktisk sikre matforsyningen til landet. Og så har vi en ekstraordinær situasjon. Vi har hatt en ekstraordinær kostnadsvekst gjennom mange måneder, og ekstraordinært i det siste, og det må også håndteres med ekstraordinære løsninger. Og det har vi fått det noe på fram til i dag også, både med tilleggsforhandlingene, og ikke minst strømkompensasjon og signaler om ekstra utbetaling. Og jeg tror når vi går inn i et jordbruksoppgjør nå også, med så høy grad av usikkerhet, så er jeg usikker på om vi faktisk klarer oss å treffe blink på alt i den forhandlingen frem til 17. mai. Det kan nok hende at vi også må
må se for oss at vi må justere kursen underveis, og ikke minst, det kan hende at vi skal tenke videre enn bare de virkemidlene vi har på jordbruksavtalen for å håndtere den ekstraordinære kostnadsveksten. Strømkompensasjonen, målrettet strømkompensasjon, et eksempel på det. Og så lønnsoppgjøret i gang. Det kommer til å selvfølgelig også prege jordbruksoppgjøret. Prognosene for lønnsvekst i samfunnet for øvrig slår jo direkte inn i jordbruksoppgjøret, gjennom at vi skal ha samme kronemessig inntektsutvikling som andre grupper. Og så det da et tetting av inntektsgapet som må starte i år. Og jeg glad for at det kommer stadig signaler fra regjeringen også, at inntektsopptrappingen må starte i år. Og så har vanskelighetsgraden blitt verre på grunn av den ekstraordinære kostnadsveksten, og at regjeringen varsler en stramme politikk. Men vi har merket oss at statsråden også har vært tydelig på at inntektsopptrappingen skal starte, selv om vi ikke har et nytt tallgrunnlag på plass. Og tallgrunnlaget kommer etter hvert. Gryten skal legge fram innen 1. juli, og det blir utrolig viktig at det kunnskapsgrunnlaget tas over i politikken i høst, og at vi får etablert et nytt målesystem for nivåbetraktning. Vi trenger det for å få inntektene opp på nivå med andre grupper i samfunnet. Og så det signaler om garanti på matkorn. Det bra, viktig signal for å styrke matkornproduksjonen, og kornet symboltungt når det krig i Europas kornkammer, og kornet står sentralt også i norsk landbrukspolitikk. Men jeg har lyst til å si at norsk matkornproduksjon en veldig liten del av norsk matproduksjon, og det har vært for dårlige signaler om å sikre matproduksjon i inneværende år for resten av jordbruket. Der har vi vært utålmodige, men vi har ikke fått de tydelige nok signaler ifra regjeringen på det. Og så så kommer en tid etter også, etter dette jordbruksoppgjøret, etter denne kostnadsveksten, hvor vi også må utnytte markedsmulighetene framover, og da må vi styrke importvernet. Og vi har spilt inn til regjeringen behovet for å gå over fra krone til prosenttoll på flere produkter. Det nødvendig for å både skape konkurransekraft og skape inntektsmuligheter via pris for norske bønder i tida som kommer. Så har jeg lyst til å nevne også investeringer. Det et stort omstillingsbehov i norsk landbruk. En del av det omstillingsbehovet skyldes at vi har blitt pålagt omstilling av Stortinget og av norske myndigheter. Og da det ikke mer enn rett og rimelig heller at myndighetene stiller opp med investeringsmidler for å muliggjøre og lette den overgangen, eksempelvis fra bås til løsdrift. Så det behov for fortsatt IBU, men vi har også fått gjennomslag for at det skal være investeringsmidler på utsiden av jordbruksavtalen. De må styrkes i årene som kommer, sånn at det blir rom også innenfor jordbruksavtalen til å få investeringsmidler til andre produksjoner enn melkeproduksjon og storfe. Og det må være rom for en regional tilpasning. Jeg skal gå inn for landing og si det at mange av oss har øynet håp for en bedre økonomisk situasjon, håp om en mer tilpasset og målrettet landbrukspolitikk som tar utgangspunkt i det ressursgrunnlaget som vi har her i landet med denne regjeringsskiftet og Hurdalsplattformen. Og det helt nødvendig, statsråd, at vi gjennom dette jordbruksoppgjøret starter en snuoperasjon i norsk landbrukspolitikk for å skape ny framtidstro og sikre rekruttering til næringen vår. Dette ikke tida til å spare. Dette tida til å satse på norsk matproduksjon framover. Og for å sitere professor Ruth Haug, dette tida til å ta godt vare på våre bønder og sikre et aktivt og levende landbruk over hele landet. Og jeg har også hørt partisekretæren i Arbeiderpartiet som har innsett at jordbruksoppgjøret kommer til å ta en mye større andel av statsbudsjettet enn det de hadde sett for seg i år. Det tida inne for å stå samlet. Det tida inne for en politisk snuoperasjon, og i år så må det skapes ny framtidstro i norsk landbruk. Tusen takk. Tusen takk til deg, Bjørn. Da skal vi få noen ord fra vår egen nyslåtte leder i Trøndelag Bondelag, Peter Harald Kimmo. Vær så god. Takk for det. Maritana Morken, vent med å starte klokka di. Jeg må få et minutt ekstra. Hva har du sett i gang? Et lokallag som klarer å få til et sånt arrangement
i lag med flere, men med Verdal Bondelag i spissen. Det er helt fantastisk. Det fortjener en ekstra applaus. Jeg skulle ha hatt en blomsterbok etter det. Jeg ble tipset om det for sent. Jeg har suttet i møter hele dag, men du får ta det. Du må se på det. Her litt av trøst. Jeg har vært gift i 20 år nå, og jeg tror jeg kan telle på en finger den blomsterbuketten jeg har kjøpt av du. Så jeg får håpe det, og at godt, gode ord er nok. Og så er det takk for innsatsen, har du i salen her. Da skal jeg over på hva jeg tenker å si. Vi trønderne, vi er stolt av at vi står for nesten en tredjedel av den landbaserte matproduksjonen. Og vi har alle produksjonene med en sterk slakteri- og foredlingsindustri. Trøndersk landbruk skaper verdier for over 4 milliarder, fordelt på 6,500 bønder, som gir 7400 arbeidsplasser i ringvirkninger og 4700 arbeidsplasser i industrien. Produksjonen er godt fordelt over hele fylket, fra her på Innherred med frodig og god arrondert jord, med sterk kornproduksjon og forholdsvis store og effektive kjøtt- og melkebruk. Vi har et sterkt grøntmiljø på Frosta, vi har fjellandbruket, og vi har fjellknausene ut ved kysten. Men nå står hele næringen i spagaten. Mange står i venteboksen foran årets jordbruksoppgjør. Det resultatet er avgjørende om de fortsetter eller ikke. Det gjelder både store og småbruk. Meldingen er klar. Vi tjener ikke penger. I tillegg har vi dem som har så stor gjeld at de ikke kommer seg ut av det her og må jobbe tusentals av timer uten å få en krone utbytte. Og det alt for mange av oss som driver med røde tall. Statistikk viser at fortjenester i de fleste produksjonene har stupt de siste årene, i tillegg til at verdenssituasjonen som har ført alle innsatsfaktorene til himmels. Tal fra SSB viser at den gjennomsnittlige bonden tjener nesten 400 000 under snittlønna i Norge på gården sin om vi tar vekk ekstern inntekt. Dette kan ikke fortsette. Hurdalsplattformen peker på tetting av inntektsgap, kronemessig lik utvikling for næringer som andre grupper. Det er også nevnt nytt tanngrunnlag for beregninger av bondens inntekt. Grytten-utvalget er som nevnt har ikke utredning klar før årets jordbruksforhandlinger, men landbruks- og matministeren har uttalt at mangelen på nytt tanngrunnlag ikke skal stå i veien for å starte arbeidet med tetting av inntektsgap allerede i år, uavhengig av gammel eller nytt tallgrunnlag. Trøndelag Bondelags innspill til jordbruksforhandlingene var klar. Vi krevde minst en fjerdedel av tetting av inntektsgapet, det største delen av lokallaget, krysset av i Questbacken på innspillet for over 90 000 per årsverk i øke. Samt kronemessig lik utvikling som andre, og kompensasjon for øka kostnader med utbetaling for ekstraordinære kostnader for 2021 og 2022 så fort som mulig etter jordbruksforhandlingene. Vi peker spesielt på styrking av ammeku- og sauenæringen, men også melkeproduksjon i Trøndelag har hatt en kraftig nedgang i overskuddet de siste årene. Jeg og nestleder Anette føler at vi fikk et godt avtrykk av den trønderske innspillet i resolusjon som ble utarbeidet på representantskapsmøtet i forrige vekka, og sett i sammenheng med ordene som ble sagt i debatten under utarbeidelse av resolusjon, ble det helt klart et sterkt arbeidsredskap for forhandlingsutvalget. Jeg vil utfordre landbruks- og matministeren. Da du gjestet bondelagskonferansen på Sandvika i høst, så fikk du en stor gummiklubb, en siloklubb i gave for oss i landbruket. Og da sa du lovet det du skulle bruke i forhandlinger med finansminister Trygve. Nå tillater jeg mindre å bruke den her, og det så det høres godt, ikke i forhandlinger med oss i jordbruket, men i regjeringskontorene, men for Guds skyld, ikke ta meg bokstavlig, jeg mener i overført betydning. Trøndersk og norsk landbruk er i knestående om å ha kraftig hjelp for å kunne oppfylle samfunnsoppdraget vårt, for å hjelpe dere å tett å nå målene i Hurdalsplattformen. Øka produksjon på norske ressurser med lavest mulig klimaavtrykk, god dyrevelferd og økt matsikkerhet og matberedskap. Det er noe vi forventer at dere forstår kostet, og at vi ikke kan fortsette å gjøre det på duna. Nå til slutt vil jeg komme et eksempel på hvordan vi skal forsvare en kraftig øke i landbruksoverføringene. Og da er det viktig for meg å poengtere at vi ikke ønsker å framstå som krigsprofitører. Men vi må se oss på som en viktig del av beredskapen.
Norge har investert i 52 nye F-35 jagerfly til den nette sum av 1,75 milliarder per stykk. Det blir 91 milliarder. Jeg synes det rett. Det veldig viktig for sikkerheten vår. Men hva om vi bruker noen prosenter ekstra i forsikring på de her flyene i form av styrking av matberedskapen og norsk matproduksjon? Du vet, de her pilotene, de verdiløse dem uten at de har mat i magen. Tusen takk, Peter Harald. Vi bare 3 minutter på overtid, så det går kjempebra. Reidar Almas, nå skal vi få noen kloke ord fra deg. Det viktig å høre på dem som har litt noen år bak seg. Også en ridder, da. Godt folk. Det historisk sus over salen i kveld, Salene. Jeg skal ta dere gjennom den biten av landbrukshistoria som handler om bondeopprør. Ifra Hitra-aksjonen i 75 via bondeopprøret i 2021 med krigen i Ukraina som bakteppe. Jeg vil starte med å sitere Sivle i diktet om Thor Foleson. De sto på Stiklestad, fylka til strid, den gamle og så den nye tid. Det som skulle veksa mot det som skulle siga, det som skulle falla mot det som skulle stiga. Problemstillingen min. Fem i tale. Hva kan vi lære av Hitra-aksjonen? Hva har bondeopprøret oppnådd? Hvordan unngå feilene fra i går med overoptimisme, overinvestering og overproduksjon? Hva betyr krigen i Ukraina for matpriser og matvareberedskap de neste 10 årene? Og hva er det som må falle, og hva er det som må stige? Det var på meieriårsmøtet på Hitra den 25. april i 1975 at en bibelkyndig nordlending, 10-kjurs bonde, tilflytta med kona Hergunn, reiste seg på meieriårsmøtet og sa at utviklinga med låg inntekt og nedlegging av bruk, det kunne ikke holde fram. Ikke som på Hitra og Frøya, og ikke som i kongeriket. Han foreslo skattestreik. Skatten skulle settes inn på sperret konto for at politikere og staten skulle forstå alvoret og snu. Og etter en kort diskusjon av krav, så drog en Sverre hjem fra møte med oppdrag å formulere et aksjonsbrev. Aksjonsbrevet ble sendt rundt med kontrollassistenten. Det var 8 krav. Det øverste kravet, første kravet, var økt pris på kjøtt og melk. Så var det 6 ganske detaljerte skattekrav. Skal vi se her, gikk det litt fort. 6 ganske detaljerte skattekrav. Det vi kan merke oss, blant annet det kravet at inntekt for bønders barn skulle være skattefri opp til samme beløp som andres barn. Det vil si at bondeunga fikk avkorting når de skulle arbeide hjem om sommeren. Det var et viktig krav om kompensasjon for helg og fridager. Og det ble overlevert dette brevet med 70 underskrifter da, til Hitra kommune den 23. juli. Hvordan skal vi forstå dette opprøret på Hitra historisk? Det er jo rasjonaliseringsperioden fra 1946 og utover.
Det var traktorisering og mekanisering som skulle sørge for å overføre arbeidskraft fra landbruk til industri og gjøre arbeidet lettere for dem som ble tatt. Og maten billigere. Bruket skulle bli færre og større, som det stod i jordloven av 55, og bonden skulle alliere seg med sin egen framtid, enten som bærekraftige familiebrukere, forbrukeren og kombinasjonsbrukeren hørte fortida til og skulle brydde. Og lære i kveld at det jordbruksforhandlinger av hovedavtalen. At det skulle bli motstand og landbruket og foreslo en hovedavtale sånn som det var mellom LO og arbeidsgiverforeningen, og det gikk bøndene med på. Så det som Trygve Hegnar og andre tror at det er en bondeidé, det er feil. Tanken var at jordbruksavtalen skulle begrense matvareprisene i å stige i perioder da prisene på verdensmarkedet går i taket. Og det skjer fra tid til annen på grunn av at det er stor elasticitet i matprisene. Når det er lite mat, da betaler folk skjorta. Det nasjonale tidsbildet i 75, må ta dere tilbake dit, og det er jo en del grått hår, men det er mye ungdommer også, så det er en del av dere som både er født etter det og ikke kjenner historien så godt. Det var tøft ut på grasrota, for det ble ikke noen jordbruksavtale i 74. Det var nedsatt en voldgiftsnemnd som dikterte jordbruksoppgjøret. På den tiden her så var det 115 000 gardsbruk i Norge. Det ble lagt ned 7000 bruk for året. 4,4% i snitt i året av 40. Med den takten så ville det være at 38 000 bruk i år 2000, det er det brukstallet vi har i dag. Fasiten ble 68 500 bruk. Så du kan si at tidsreaksjonen og jordbruksopptrappingen berget 30 000 bruk. Med takten, nedleggingstakten, fram til 1975, så hadde vi ikke hatt gardsbruk i Norge i dag. Velstandstoget var i ferd med å starte opp. Vi har funnet olje. Inntektene gikk opp i alle næringer, så nær som i landbruket. Bønderne sto opp på perrongen, ble ikke med på velferdstoget. Enda det var vedtatt i 64, et jamstillingsmål, det var vedtatt i Stortinget, men det var ikke tidfestet, og det var ikke ført opp med peng. Og i 75 så var inntekta 45% av industriarbeiderlønn. Kanskje omtrent der vi er i dag. Folk tog seg arbeid i oljeindustrien, i fiskeri, oppdrett, skipsbygging, ikke minst på Hitra, og kjent gode penger. Sønner og døtre kjente mange dobbelte av foreldre som sleit i landbruket. Og Norge var på full fart inn i oljealder og velstand. Landbruket sto opp med lave inntekter og utenfor velferdsstaten. Og på Hitra var det jo spesielt ille. For Hitra var jo en landbruksøy av fiskarbondebruk. Der kjæringa var bonde når kallen var på fiske. Om sommeren drev de garn sammen. Bare på 15 år så hadde forsvunnet 300, og skal vi se hvor mange det blir, altså det var 435 leverandører i 1960.
og 160 tilbake i 75. Og bare året før hydraksjonen var 40 bruk nedlagt. Arbeidskraften ble sauget opp i de nye næringene, i oppdrett, oljeservice, offshore. Det var i ferd med å ta av. Det som gjorde at hydraksjonen tok fyr, fikk landsomfattende støtte og til slutt politiske konsekvenser, var at det havna i debattprogrammet På sparket. Det er mange her som ikke husker en Kjell Arnljot Wiik, men han var en skarp programleder i datidens debattprogram På sparket 30. juli. Altså ganske kort tid etterpå aksjonen starta. Nasjonen, Bøndenes Avis, åpna spaltene, til og med gratisannonser for de som støtta interaksjonen. Distriktsavisene var veldig positive, og særlig de da som lena til sentrum i Høyre, for det var jo Arbeiderparti-regjering. Og det var støtteaksjoner. Spredde seg over hele landet. Leksvika, Hølandet, Vågå, Lom, Solør, Akershus, Hedmark. Og bondeinntekten ble valgkamp. Og det var store støttemøter. Jeg var på et støttemøte på Veterinærhøgskolen. Det var omtrent så like mange som var her, av mye bygdeungdom. Men da var også byjentene i ferd med å oppdage veterinærstudiet. Stor støtte til interaksjon. Og ministeren måtte ut. Torstein Treholt, landbruksminister, kom til Hitra sammen med sin statssekretær Per Harald Grue og statssekretær i Finansdepartementet Bjørn Skogstad Åmo, senere konkurransedirektør. Og det de bruker på den tida der, det var håmen og smågodt i veska. Så han Treholt har med at Hitra Frøya kunne få heva investeringstilskottet fra 25% til 35%. Og så ville han vurdere om Hitra Frøya kunne bli en del av Vestlandsplanen med ekstra utbyggingsmidler til landbruket. Ingen lovnad til resten av landet. Og etterpå så sa han til en avis at det her var jo amatører. De som støtta Hitra-aksjonen, ble samla til et stort bondemøte den 11. og 12. oktober. 66 representanter fra hele landet. Det var stor uenighet på møtet. Og Helge Bergo gikk hardt til rette med spesielt kravet om høyere pris på kjøtt og melk, som han mente bare ville komme de store til gode. Det var egentlig ikke noe flertall for noe som helst, bortsett fra det som ble vedtatt. Stans strukturrasjonaliseringa. Det ble enstemmig vedtatt. Og streiken ble også da nedlagt med et vedtak om å overlevere stafettpinnen til Norges Bondelag og Norsk Bonde- og Småbrukarlag. Og det var Johannes Okkenhaug sin idé. Ikke første rektor på Mære, men antageligvis hans barnebarn, som har drev gard ikke så langt herifra. Han ble ikke noen gammel mann, men det var hans idé. Han har med seg den ideen, og da har han på forhånd snudd Bondelaget, som var imot interaksjon, og har egentlig vedtatt å slå ned interaksjon. Men så var det et par bondeledere i Trøndelag som fikk overtalt Bondelaget til de må slå oss sammen med interaksjon. Og så var det det som ble resultatet. Overlevere stafettpinnen. Og så var det et tidsbilde internasjonalt da òg. Det var krig da òg, i Midtøsten. Den fjerde og største krigen mellom Israel og araberlandene starta midt under den store høytida Yom Kippur for å ta Israel på senga. Men Israel vant til slutt. Araberlandene slo tilbake. Organisasjonen for de oljeproduserende landene, de boikotta de vestlige landene. Det ble oljekrise, kornkrise. Kong Olav reiste med trikken og ville betale for seg. Bilfrie søndager, dere husker det. Og samtidig har også Verdens matvarekonferanse, altså FAO, i Roma vedtatt at hvert land skulle være ansvarlig for sin egen matforsyning. Det ble sagt herifra scenen nå i dag, og det tror jeg at vi må legge oss på minnet i disse urolige tider, at hvert land må være ansvarlig for sin egen matforsyning.
så var det drama på Stortinget. Jeg har intervjuet Per Borten om det her. Stemningen forandret seg dag for dag, sa han. Og det kulminerte i debatten om finansbudsjettet natta mellom 2. og 3. desember. De borgerlige partiene, de var ute etter å ta regjeringen, og de stilte da et felles forslag om en opptrappingsplan for landbruket. Bøndene skulle ha samme inntekt som industriarbeiderlønn i løpet av 3 avtaleperioder, som da var 2 år, det vil si 6 år. Og Berge Furre, etter harde diskusjoner internt i den store gruppa som Sosialistisk Venstreparti har på Stortinget, da, det var ikke full enighet der, men de ble enige til slutt om at Berge Furre skulle si at de støtta forslaget, velvitende om at det betydde at regjeringen Bratteli måtte gå av. Bratteli var syk, han lå hjemme. Påtroppende statsminister Oddvar Nordli, Ingvald Bakken, som var en småbrukarlagstillitsvalgt og satt på tinget for AP i Østfold. Og Treholt, de heldt et møte i det som er kalt et bøttekott på Stortinget. Og de ble enige om at vi kan ikke gå av, vi aksepterer. Og gikk opp og sa at de aksepterer opptrappingsvedtaket. Og det er derfor noen opererer med forskjellig dato. For det her vedtaket ble gjort etter midnatt den 3. desember. Hvorfor fikk interaksjonen gjennomklag? Den oppnådde varig resultat fordi organisasjonene og flere politiske partier tok kravet over om jamstilling over i storting og regjering. Tidfestlinga på 6 år batt både den regjeringa og neste regjering. Jamstillingsvedtaket ble oppfylt av regjeringa av Willoch i 1982. Det skrytt landbruksminister Johan C. Løken ofte av. Hitteraksjonen forandret landbrukshistoria gjennom styringsdokumentet som ble utformet, Stortingsmelding 14-1976-77. En hel landbruksintelligensias bibel. Og hitteraksjonen var ved siden av kriseforliket mellom Arbeiderpartiet og Bondepartiet i 1935, det største som skjedde bønderen på 1900-tallet. For eksempel, kornarealet ble øket med 1 million dekar. Ingertier, som Per Harald Grue bruker å si det. Nå er vi tilbake der vi var i 75. Opptrappingsvedtaket innledde en sosial reformperiode også. Likestilling for kvinnfolk, de fikk samme rettigheter til sykelønn og til svangerskapspermisjon. Det ble stor ferie- og fritidsordninger i landbruket. Det er juvelen i landbrukets velferdssystem. Og oljeinntektene ble spredt i det norske samfunnet. Ikke minst gjennom bygg og anlegg, for det skapte jo mye virksomhet og avløserordninger. Og det er kanskje glemt, opptrappingen førte til en god del tilbakeflytting og sikret bosetting frem til i dag i mange lokalsamfunn. Uten opptrappingen ville vi i dag hatt halvparten så mange bønder. Det er min påstand. Og ikke landbruk over hele landet. Så har jeg lov å være etterpåklok. Skjærbergingen gikk opp 40-50%. Det er målet i dag også. Økt kornareal, som nevnt. Man produserte mer av det var for lite av. Det var både korn og storfekjøtt som var importert. Sauekjøtt ble også importert. Grove grønnsaker. Også avløserordninger da. Men det som gikk skeis, det var overproduksjon på kjøtt og mjølk. Den kom i gang for sent med markedsregulering, for dårlig virkemiddel og for svak innsats. Det ble også overinvestert, det kan jeg vel si. Strukturen i melkeproduksjonen ble frosset, men det ble ikke slutt på strukturrasjonaliseringen. Og så ble det utover 80-tallet splid mellom landbruksorganisasjonene
også mellom politiske partier. 80 år er et tapt 10 år for krybbebiting. Når krybba er tom, så bites hestene. Konklusjon så langt. Det største sosiale opprøret på 1900-tallet, i hvert fall etter 45, Hitler-aksjon snudde stemningen i bondeorganisasjonene. Det ga dem mot å sette fart i dem, særlig når de fikk stafettpinnen. Det var arbeidet i landbrukskomiteen på Stortinget, og ikke minst Berge Førre, som sikret at man kom i mål. Og desembervedtaket. Altså Venstre har jo en tradisjon for overbud. Da bøyde de over. De mente at de skulle ha opptrapping på 4 år. De fikk bare sine egne stemmer for det. Jeg hører jo Venstre ut og overbyr i dag når det gjelder krigsinnsats, så det er en tradisjon der. Opptrappingsvedtaket, det førte til at bruttoproduktet i landbruket ble fordoblet. Tenk på det, dere. Det ble fordoblet bruttoproduktet på 3 år. Men det ble ikke slutt på strukturrasjonaliseringen, og det ble overproduksjon. Så har på en måte historien gjentatt seg, da. Vi har fått et bondeopprør. Norske bønder er på nytt i krise. De vil lage maten der, men de vil ikke være de økonomiske taperne. 5 edsvorne menn har slått seg sammen og oppnådd utrolig mye på et år. Jeg tror jeg bruker tida på å si navnet deres. Ola Li Bertling, som sitter her. Tor Jakob Solberg. Hans-Jørgen Boye. Sven Martin Aaland og Arne Manger. Konkrete krav. Det er ikke sikkert de samme kravene dere ville stilt i dag, og kanskje en del tillegg, men jeg tar det med lell. Det skal lønnes å investere i næringen, og må tallfeste vederlag til egenkapital. I dag blir det slått i lag og kalt vederlag til arbeid og egenkapital. Tallmateriale i jordbruksoppgjøret må reflektere realiteter. Det er bare et eksempel at jordleie ikke utgiftsføres i totalkalkylen. Det vil være det utvalget som er nedsatt rette på, tenker jeg. Systemet med investeringsstøtte må legges om, slik at folk ikke investerer på sviktende grunnlag. Og en må tenke mer på de som skal inn i næringen, enn de som skal ut. Tenk på det, at det er mye lekkasje ut av næringen. Jordleide er bare én ting, men også de som tar med seg melkekvoter, og selger og leier ut, og forlengst over i andre næringer, og har gode inntekter der. Og så det her med kjedemakten da, og egne merkevarer som bare har eksplodert og som en krever et oppgjør med. Dere har oppnådd mye på kort tid, men jeg tror det var klokt å levere stafettpinnen videre til faglaget. Så har jeg en advarsel da, og jeg skriver brev til Sandra Borch. Når jeg hører dagens landbruksdebatt, så minner jeg seg når jeg leser om den greske kriger og strateg og historiker Tukidyd. Et folk som ikke kjenner historien sin er dømt til å gjenta tidligere feilgrep. For kombinasjon av historisk høye krav på pris og tilskott, det blir det i vår, og en raus stat, det har vi hørt at vi har, det kan føre til overproduksjon på visse varer, ikke på alle, slik opptrappingen gjorde. Optimismen kan rett og slett bli for stor. Fra den ene grøfta til den andre. Det var en utilsiktet konsekvens i 75 at mye av inntektene bare var innom bonden som snarest før de havna i andre lommer. Hvordan unngå feilene fra i går? Jeg har skrevet om det i boka Omstart. Hvordan unngå å komme dit ingen vil, og komme dit den vil.
Landbruket må gjøre en ny samfunnskontrakt med stat, befolkning og forbrukere. En må utvikle og styrke de eksisterende virkemidler som stimulerer til norsk produksjon på norske ressurser. Altså de ressursene som hver gard, som hvert distrikt, som næringen rår over. En må slanke de passive virkemidlene. Det er egentlig noe vi har arvet litt fra EU, som vi har tatt inn, og det har vært kalt miljøtilskudd. Det er passive virkemidler som bare blir brukt som inntektsstøtte. Vi har flyttet mange milliarder, sånn som jeg har foreslått i boka her, til aktive virkemidler. Og han må redusere importen av råvarer til fôr. Og så må han ta mange små skritt. For kjære Sandra Borch, du får ikke snudd utviklingen i et slag. Og det må ikke dere i bondeopprøret tro heller at dere snur utviklingen med et slag. Og det vet Bjørn Gimming og Kjersti Hoff veldig godt, at det ikke er mulig å snu det her i et oppgjør. Og så må vi få en ny samfunnskontrakt. Når inntektsmålet er nådd, gapet er tettet, da bør også klimamålet 2030 være nådd, og levere 50% selvberging på norske ressurser. Det er tøft. Vi må tro at det er mulig. Så er det krig. Det har jeg nevnt flere ganger. Råvarepriser og matvareberedskap kommer på dagsorden. Har kommet på dagsorden og kommer enda mer på dagsorden. Når jeg vakner for tidlig om morgenen og er svett, så tenker jeg, er vi på vei inn i 3. verdenskrig? Det er ingen her som kan si at vi ikke er det. I et lite feilskritt så er vi i 3. verdenskrig. Vet du hva Trygve Lie gjorde i 1939? Han bruker all tida si som handelsminister til å rese rundt i Østeuropa og kjøpe opp korn. Kvet og rug. Og det gjorde at i 1940, høsten 1940, da Norge nok matkorn på lager til ett års forbruk. Og når det ble kornmangel i 1941, og det har Jon Ringen, landbruksdirektør, fortalt meg, som var landbruksdirektør, han var jo ikke det under krigen, men for etter krigen, han satt nær på landbruksdirektøren, da kallet Falkenhorst inn bondelaget og de andre samvirkeorganisasjonene, og beskyldt bønderen for å gjemme under korn, for nå var det kornmangel. Og han tror han må skyte kornprodusenter. Skyte 10 av 10 kornprodusenter helt til det kom korn på markedet. Og da var det Jon Ringen sa at det blir ikke mer korn til det. Men de måtte forklare at grunnen til at det ikke var kornmangel i 1940 til 1941, det var at landet hadde ett års forbruk på lager. Og de ble trudd, heldigvis. Men det blir konkurranse om statlige kroner. Det er ikke bare korn og matkorn og kraftfôr det blir mangel på, men også matolje. Og da må vi ha lager både til oss selv, til dyra vår og til fisken. Jeg var i Snåsa 15. april 2013 og sa at tida for billig mat var over. Den var ikke det, så vi tok feil der. Det har vært billig mat etterpå, men nå tror jeg kanskje tida for billig mat er over. Det var The Economist, skrev det allerede i 2007. En må satse både på gardene, tørke og lager, regionale lager, sånn som dere har her med Mørno og Silo her i Verdalen, nasjonalt lager for å ta import. Staten må kjøpe belle når det er belle, og selv når det er dyrt, ikke noe. Det har sikkert den senere helgen fortalt det, at man kjøper belle og selger dyrt. Det er forretning. Og så må man gjøre avtaler med både landbruket, industrien og matkjeden om det her. Når skal staten, kornindustrien og bønderne fylle opp kornlagret sin? Staten må garantere matkornpris også på all matkvete. Du var nære på å si det, Sandra Borch. Men jeg gjentar det, at det må ikke bare være det matkornet som går til matkorn, men også det som må gå til husdyrfôr, fordi at det ikke er bra nok.
Det blir dårligere betalt. Der må staten dekke mellomlaget. Som sagt, ikke kjøp nå, men kjøp når konje er belle. Ruller og selg når det er dyrt, for da ender vi å utjamne verdensmarkedet også. Det er det USA gjør når oljen blir dyr. Da slipper de om de nasjonale oljelagrene, og det kan gjøre med konje også. Og så må vi produsere, og må bøndene produsere det de kan av matkorn, og bygge tørke- og lagerkapasitet, og industrien må behalde lager. Jeg skal gi meg, jeg kan ikke dy meg med denne figuren. Vi har hatt 4 perfekte stormer når det gjelder matpriser. 50-52, da var det Koreakrig. 73-75, da var det Yom Kippur-krig. 2008-11, da var det finanskrise, og nå. Der ser dere at den gule kurven er verdensmarkedsprisen på 95 produkt. Jeg avslutter med Tor Foleson. Og gamle soga, hun sier så, at Tor han stupa, men merket det sto. Og det er det store, og det er det glupa, at merket det sten, og mannen han stupa. Takk for meg. Du er så klok, så derfor fikk du noen minutter ekstra. Vi må ha noen minutter lær, fordi at vi skal snart få høre noen kloke toner fra Magnus Hestegrei, Lavangers mest kjente verdaling. Så jeg tror ikke det blir tid til at alle skal hente seg kaffe, men får strekke litt, og så blir det straks musikk. Ja, da ringer jeg til bjella, hører jeg, og da har jeg fått mitt QQQ. Og det som bondesønn så var med hjertet og gått inn i ryggraden med et sånt oppmøte, det er godt å se, men likevel så er det trist at vi må. Med det skal jeg starte låta. Henna er skrevet tilbake i 75. Det er like trist at den er like aktuell i dag. Vi har fått hørt historien, og noe til den er bakt inn i låta som heter Skattetoget. Den Hans Rotmo som skrev en låta den gangen. Det går en kall, en bomkall, ut på ekra små verbanja. Han legger ho og trekker fra, og gnir to tomme hender over panna. Og bønder fra Hitra, Leksvik og Lom, Hølonna, Våg og flere kan kom og sveise sammen i rettferdig streik. Bønderne blir sterke, staten blir veik. Det kommer en pamp, en partipamp, og vefte med et kvitt papir. Hun peker på jordbruksavtalen og skygge for en ekkel flir. Og bønder fra Hitra, Leksvik og Lom, Hølonna, Våg og flere må kom og sveise seg sammen i rettferdig streik. Bønderne blir sterke, staten blir veik. Det går et tog, et skattetog, der høygaflene glimter i sola. Vi er så mange, og vi er så ful, at regjeringa kryper under bola. Ja, bønder fra Hitra, Leksvik og Lom, Hølonna, Våg og flere må kom og sveise seg sammen i rettferdig streik. Blir sterke, staten blir veik. Ja, bønder fra Hitra, Leksvik og Lom, Hølonna, Våg og flere må kom og sveise seg sammen i rettferdig streik. Bønder blir sterke, staten blir veik.
Tusen takk. Tusen takk, Magnus. Da det klart for debatt. Så da gir jeg fra meg styringen til Hans Porsgaard. Vær så god. Ja, takk for det. Og nå, ja. Vi må ikke takke for maten for en jeg smaker på den. Jeg heter Hans Porsgaard, kommentator i Nasjonen, har dekket landbruk, utmark, matproduksjon siden 2002. Nasjonen leses av stadig flere, og det kan gjøre med at vi snakker med alle dem som de snart skal få se på i panelet her, de bra folka der, og høre hva de mener. Men så er jeg sånn at det ingen av dem som bestemmer hva vi skal skrive, eller hva vi skal mene. Det kan ha noe med de å gjøre. Jeg kommer fra gårdsbruk i Selbu, produserer både gras og korn. Bare så at jeg skal være nøytral i sånne spørsmål om kornpris, eller kraftfôrpris og gras og sånn da. Så ingen kan ta med på det. Det er klart, det er jo 100 mål i Selbu, og det er jo ikke det store. Og jeg fikk litt prestasjonsang når jeg kom hit i dag. Med elbilen min om da, kjører inn, ja. Det var en motpakk på Levanger innplass. Og da sto jeg i skjærebord der, til de tryske, sånn på langs etter vegen der. Og så jeg kjører jo da oppover motpakken her, da, langs med skjærebordet, og tror det rikt, men det krympet 2% av batteriet mitt til at jeg har kjørt forbi hele det der bare skjærebordet. Men så kom jeg jo på at det her er omtrent mye selvebrøllopp, og de har vært med på en del tå og ledet en del tå. Det er omtrent like mange folk. Og så handler det mye om mat da, dere også da, i selvebrøllopp om. Og så er det sånn at det er mange som skal ordet, så vi skal være effektiv. Den eneste ting som får snakke så mye en vil, det er brudens far. For det er henne som gir mest tap. Men jeg ser ikke brudens far her i dag. Så da får alle andre får ikke snakke så lenge de vil. Så er ofte folk i laget som de er uenige med. Når de får ordet. Ikke kast ting på dem. Ikke bue ut dem. Lett dem snakke for dem, så kan jeg heller klappe med dem som er uenige med dem i stedet. Ok? Skal vi ta opp på panelet? Skal jeg introdusere dem? Det kan jeg gjøre. Da starter vi med statsråd Sandra Borch. Leder i Norges bondelag, Bjørn Gimming. Leder i Norsk bonde- og småbrukarlag, Kjersti Hoff. Næringspolitisk talsperson i Arbeiderpartiet, Per Vidar Kjølmoen. Samme figur med en annet parti, Torgeir Knag Fylkesnes. Gruppeleder i Trøndelag Høyre, Pål Sæther Eiden. Lege og grunnlegger av IT Foundation, Gunhild Stordalen. Og tidligere bondeopprører, nå i dvale, Ola Li Husby. Da bare å ta plass. Jeg starter med statsråden. Det er jo sånn at regjeringsplattformen sier at økt norsk matproduksjon er en kritisk del av vår beredskap. Det kan det, for alt jeg vet, hende de mener i EU. I hvert fall så har Spania i år bevilget 362 millioner euro i krisestøtte til bøndene. Finne har bevilget 300 millioner euro ekstra til bøndene, og nå skal de ferne de som gir de lange skjærebordene her. Irland har vedtatt å gi mellom 300 og 400 kroner ekstra per dekar for å få bønderen til å dyrke korn i år. Hvor mye har du og regjeringen vedtatt å gi ekstra til bøndene for å dyrke korn i år? Nei, det er jo som jeg var inne på innledningen min, og det er viktig for meg at det ikke bare er et signal, det er et vedtak i regjering om at vi ønsker, eller vi skal øke målprisen og øke tilskuddene for å sikre lønnsomhet i mat-veteproduksjon. Hvor mye da? Nei, det er jo ting vi må komme tilbake til i jordbruksoppgjøret, og det var også viktig for meg å påpeke at vi er nødt til å ha en dialog med jordbruk om det. Og så er det jo sånn at det som kommer til å bli utfordringen nå fremover, er jo at før så har jo norske vetepriser vært høyere enn internasjonale. Nå er det jo stikk motsatt, og det rokker jo ved hele systemet. Så det kommer jo til å bli, som også Gimming var inne på i sitt innlegg, vi har jo noen helt andre forutsetninger. Jeg tror jo det kan være
viktig og lurt gjennom året vi går inn i nå å ha noen sånn stopppunkt med jordbruket ja. For å vurdere jo. Situasjonen? Helt klart, og det jo, vi kjenner jo avtaleinstituttet og forhandlingsinstituttet, men du nevner at altså, vi må ha stopppunkt og vi må ha oversikt over tallgrunnlaget, ikke sant? Men tror du landbruksmyndighetene i Irland, i Spania, i Finland, tror du de hadde full oversikt over kostnadsbildet i år da de vedtok sine pakker? Det det som vi så heldige, og vi har fått en god innledning på her i dag. Forhandlingsinstituttet i Norge viktig. Og det viktig at vi slår ring om det, at nettopp partene, bondelag og bonde- og småbrukarlaget, får med, være med å utforme politikken, får være med å forhandle om det som, blir en, altså det som blir resultatet av forhandlingene. Det er jo et institutt som er unikt Norge, og som er viktig å bygge rundt om. Og der vil jeg advare, fordi at det er partier på Stortinget som ønsker at dette, at bevilgningene til jordbruket skal skje over de ordinære budsjettprosessene, altså i konkurranse med gratis SFO, i konkurranse med alt man diskuterer i budsjettforhandlingen. Så det å slå ring om forhandlingsinstituttet okay. og de viktige ukene vi nå skal inn i, kommer til å bli kjempeviktig. Men du tror kanskje bøndene har lyst på både å beholde forhandlingsinstituttet og få noen milliarder av dem også? Ja, og det er min ambisjon å levere et godt jordbruksoppgjør i år. Det er ingen tvil om. Tror du at matproduksjonen i Norge øker i år? Det er umulig for meg å sette tall på det, men det vi ser nå egentlig i resten av verden, konturene i resten av verden, er jo at flere land blir å slite med å ha opprettholde sin matproduksjon, og så må vi nå legge til rette for at vi øker selvforsyningsgraden og fortsatt har norsk matproduksjon i Norge. Ja, grunnen til at jeg spør er at det står i regjeringsplattformen at økt norsk matproduksjon er en kritisk del av vår beredskap. Ja. Det var liksom, noen kan bli beroliget over å høre for eksempel at du som fagstatsråd sier at ja, du er trygg på at vi skal oppfylle regjeringsplattformen på det punktet der. Når jeg stod litt for fjamsa på Slottsplassen 14. oktober, så forut så tror jeg ingen at vi skulle oppleve en krig nærmest i et av våre naboland. Det er jo klart at det som skjer i Ukraina og Russland nå vil få påvirkning for også matberedskapen i veldig mange land. Helt klart. Og det langsiktige løpet, ja, så skal vi, og det mener jeg jo nå, krigen i Ukraina viser jo nettopp hvor viktig det å ha en plan for matberedskap og matsikkerhet. Ja, for det er ikke mindre viktig det punktet i regjeringserklæringen. Det ble skrevet i oktober i fjor, ikke sant? Det ikke mindre viktig, det punktet nå. Nei, det er mer viktig, og det som jeg har sagt, det nødt til ikke å tegne forsikringer på huset ditt når huset ditt brenner. Vi er nødt til å ha en forsikring også på matberedskap og matsikkerhet. Mm. Og der vil jeg også si, fordi at regjeringen har jo varslet at beredskap er viktige prioriteringer fremover. Matberedskap og matsikkerhet er en av de. Kjempebra, takk. Gruppeleder i Trøndelag Høyre, Pål Sæther Eiden, var det lurt, synes du, å bygge ned norske matlagre og bygge om norske kornsiloer? Det var litt noe som var gjort med den forrige regjeringen av det. Det var noe som har vedgått over ganske mange år, men jeg vet ikke om kornsiloer er det eneste svaret på norsk matsikkerhet og matberedskap. Så jeg har sansen for det som har vært gjort dere, faktisk. Jeg står for det. Du står for det? For det var det som var spørsmålet, om du synes det lurt ja. Å gjøre det. Ja, det er ikke, korn er jo ikke det eneste vi et, så vi har jo mange ting vi skal et, og det er jo sånn at vi, selvforsyningen av kjøtt og egg og grønnsaker er også en viktig del av det, så korn er ikke det eneste svaret. Så jeg har ikke noe tro på å bruke flere hundre millioner på å bygge opp kornlager. Nei. Jeg tror ikke det er den retteste måten. Jeg tror det er viktigere å se på en løpende beredskap enn i landbruksnæringen. Synes du at den løpende beredskapen i norsk matsikkerhet ble bedre på 8 år under Erna Solberg? Jeg tror den var ganske uforandret. Det var ganske uforandret? Ja. Ok. Du spurte hva jeg trodde. Ja. Du må være precis hvis du ønsker i hans svar. Jeg elsker folk som svarer på spørsmålet. Gunnhild Stordalen, da du la frem IT-menyen din for noen år siden, så var det en kommentator i Nasjonen som skrev Gunnhilds karneval om den strategien. Så har jeg fått med meg at du har snakket med en god del bønder du har vært rundt, og du har snakket varmt om norsk matproduksjon på norske ressurser, inkludert beitedyr. Og siden jeg kjenner henne kommentatoren ganske godt da, så kan jeg si at han er litt mer positivt innstilt nå, da. Uh,
Tror du at din visjon for landbruket og for matforsyningen i verden bidrar til økt matsikkerhet i Norge og økt matproduksjon i Norge? Ja. Fordi? Det tror jeg absolutt. Og bare før jeg svarer på det, så må jeg bare si tusen takk til Marit Anna og Tine og Verdal Bondelag for å invitere meg. Jeg vet at veldig mange av dere er skeptiske, men jeg håper at dere er mindre skeptiske etter i kveld. Men den omstillingen som forskningen har vist at vi trenger for klima, for biologisk mangfold, for folkehelse, for pandemireduksjon eller risikoreduksjon, den nå bare enda mer åpenbar og prekær med i lys av krigen i Ukraina. Og det viser seg at disse omstillingene som vi trenger, de er veldig mye av de samme. Rotårsakene til at vi havnet i denne krisen, det handler veldig mye om silotenkning. Det handler om at vi ikke har sett og skjønt... Silotenkning, unnskyld, hva betyr det i den sammenhengen her? At regjeringene verden over, ikke bare i Norge, men her også, har sittet i sine siloer, i sine departementer. De har sett mat og landbruk, de har sett mat og helse, de har sett ikke på tvers av finans og havbruk og landbruk og klima og miljø. Og det er kunnskapen vi har nå, viser at vi trenger å se helheten og lage helhetlige strategier. Og noe av dette er også mer lokal produksjon for lokal konsumsjon. Selvforsyning er ekstremt viktig, og jeg tror vi har nå en helt unik mulighet til å virkelig ruste opp det norske landbruket. Men den situasjonen vi er i, den er helt uutholdelig. Det at to gårdsbruk legges ned hver eneste dag, det at de som klarer seg blir tvunget til mer og mer industrialisering og effektivisering, det at det lønner seg å importere soja fra Brasil og holde kua på bås, det ikke et bærekraftig system, og det ikke bærekraftig for dere som produserer maten. Og jeg tror jo at det Sandra Bork og jeg har diskutert nå over de siste ukene, skal Norge være et av de landene som etter FNs toppmøte på matsystemer i høst, skal Norge være et av de landene som sier at nei, vi trenger ikke en helhetlig strategi som skal levere på folkehelse, dyrevelferd, klima, miljø, levekår og levende distrikter. Det veldig, veldig rart, og mer klattpolitikk, mer sprikende staur, det kommer ikke til å komme i mål. Så det IT og jeg argumenterer for at vi trenger, i Norge som i alle andre land, det at vi må gjøre en norsk eller nasjonal IT-landsets type analyse, der vi ser på hvordan kan vi øke selvforsyningen i Norge på norske ressurser, fra hav og fra land, på en måte som bidrar til klima- og miljømål, som bidrar så langt som mulig til å møte ernæringsbehovene til befolkningen, som bidrar til at de som faktisk produserer maten har et levebrød og har anstendig inntekt, og at det attraktivt å være matprodusent eller bonde. Og sånn, på basis av en sånn analyse, så må man lage da en helhetlig handlingsplan og klare mål, men, og det mangler vi i dag. Men Strålen, du har kjørt på innerhet, ikke sant? Du har sett fjesa her. Jeg har sett fjesa her. To fjes i dag her. Du snakker om industriell kjøttproduksjon. Mm. Det må vi slutte med. Industriell kjøttproduksjon overproduksjon. Mm. Industriell overproduksjon av billig kjøtt, det problemet i verden i dag, det at vi har 1,5 milliarder kyr, at vi har 1 milliard griser, 1 milliard sauer og geiter og 19 milliarder kyllinger, det for mye på en planet med 8 milliarder mennesker. 4% av verdens pattedyr ville. Resten av husdyr og mennesker. Ja. Så det er problemet, ja. Mens beitedyr en viktig del av bærekraftige matsystemer og kan bidra til karbonbinding i jorda og så videre. Ja, og la meg si en ting til. I Norge, og det også noe av grunnen til at det veldig mange som veldig skeptiske til IT og meg, at vi ikke har vært gode nok på å kommunisere nyansene. IT-Lancet-rapporten var et rammeverk for verden. Første forsøk på å sette vitenskapelige mål, hvor det vi ja, må være. Ja, jeg skjønner, men altså, poenget, det er ingen store kvegbaroner fra Brasil her, men det er trønderske bønder med nok så store fjøs som lurer på om de har en plass i den visjonen din. Altså, absolutt, og jeg opplever jo at alle de jeg har snakket med, alle de som jeg hører fra,
De ønsker jo å gjøre det rette, produsere norsk kvalitetsmat med god dyrehelse og god dyrevelferd og bidra til klima- og miljømål, men dagens feilslåtte politikk gjør ikke det mulig. Og det poenget. Og det må være noe kraftforbruk i Norge, men å importere store mengder fra Brasil, det plass for dem. Å skyte oss det plass for dem også uten at de tømmer halve fjøset sitt og melder seg inn i Norsk Bonde- og Småbrukarlag. Si det en gang til. Det plass til dem også, fordi også dem som ikke tømmer halve fjøset sitt. Altså det plass for dem som er med i dag. 100%, men det vi kaller for en helhetlig strategi som gjør at alle disse målene blir oppfylt, og det mulig, ifølge forskningen. Takk, Stordalen. Statsråd, du ba om replikk. Ja, fordi at jeg mener at når Gunnhild snakker om helhetlig strategi, det norske bønder har gjort over lang tid, jo gjennom generasjoner bidra til et bærekraftig landbruk. Bidra til at Norge har verdens reneste og tryggeste mat. Det skal vi bygge videre på. Jeg opptatt av handling, ikke strategier, og den handlingen den skal regjeringen gjøre. Og jeg skjønner jo at IT har lyst på noe oppdrag fra Landbruks- og matdepartementet om å skrive denne helhetlige strategien. Det kan jo bare bekrefte at den kommer ikke IT til å få fra meg. Fordi at jeg fortsatt opptatt av at vi skal ha god norsk kjøttproduksjon fortsatt i Norge. Folk skal kunne spise kjøtt med god samvittighet, og ikke sånn som IT legger opp til at man bare skal ha to kjøttmiddager i måneden. Stordalen får en kort replikk på den, og så det Kjersti Hoff. For det første, Sandra Borch, det at det bærekraftig å importere enorme mengder soja fra Brasil som bidrar til avskogning, det det største tullet jeg har hørt. Det at det to kjøttbiter om dagen, det også en sannhet med modifikasjoner. Det vi sier at vi trenger en norsk IT-landsett-analyse som ikke IT skal gjøres. Dette skal gjøres av norske vitenskapsmiljøer, og vi har plenty inkludert bygdeforskningen her. Og dette må se på hva bærekraftig i Norge med våre unike ressurser og 3% landbruksareal. Det mye beitedyr. Takk. Absolutt, men mer på norske ressurser. Kjersti Hoff, replikk. Ja, det var jo til din kommentar da. Norsk Bonde- og Småbruklag, vi har plass til alle som driver jordbruk, vi og de som sympatiserer. Og det er viktig. Og for øvrig så skal vi produsere maten mest mulig på norske ressurser. Det at vi nå bruker 2,5 millioner dekar i andre land for å produsere fôr til våre husdyr, det kan vi ikke fortsette med. Så det norsk mat på norske ressurser, det viktig fremover. Panelet så disiplinert at før vi går videre til neste tema, så skal jeg spørre om noen ønsker ordet til temaet som i og for seg var beredskap og matsikkerhet. Der Bjørn Gimming, vær så god. Jeg tror vi skal nyansere bildet litt, for at vi har organisert jordbruket på en god måte de siste 50-60 årene gjennom kanaliseringspolitikken. Vi bruker de beste arealene i dag til korn, og så har vi utnyttet resten av arealet som primært egnet til gras til husdyrproduksjon, kjøtt og melk. Og uten den politikken så ville vi hatt en veldig mye lavere selvforsyning i Norge. Og så har jeg sagt mange ganger før at jeg tror en av de viktigste suksessfaktorene for en høy norsk matproduksjon, utover at forbrukeren faktisk må spise det vi produserer, det at vi har så mange drøvtyggere som mulig for å nyttiggjøre oss nettopp det grovfôrarealet som ikke kan brukes til noe som helst annet. Og så skal vi ha fullt trøkk på at vi skal bruke det kornarealet til å øke matkornproduksjonen i årene som kommer. Og vi må bli mindre avhengig av importerte fôrråvarer, og der kan vi gjøre en jobb totalt sett i næringen. Men jeg har lyst til å minne om også at 85% av fôret vi produserer i Norge norsk, altså til husdyr. Vi supplerer med importen. Torrik Nank Fylkesnes. Ja, altså, jeg kom inn i den debatten her med ganske stort alvor. Så jeg tenkte også møtet her egentlig handler om samling, først og fremst. Der vi skulle bygge bro mellom de som produserer mat og de som spiser mat, og mellom by og bygd, og ikke dyrke den motsetningen der. Jeg tenker jo at det som bør være liksom ordstyrens magi i den debatten her, det å få frem debatter som forener, skaper motsetninger, men ikke bare gå rett inn i noe. Altså, utgangspunktet her er selvfølgelig, ikke sant, hva må vi gjøre nå? Vi må raskest mulig få utjevnet inntekten til bonden med andre grupper i samfunnet. Vi må trappe opp aktiviteten i hele landbruket, ta i bruk arealer som går ut av bruk, og så videre og så videre. Så må vi selvfølgelig også tenke langsiktig her med klima og hele greia. Det tror jeg alle enige i.
Vi kan ikke fortsette med eskalerende kjøttspising der vi har liksom søndagsbiffen på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Ikke sant? Alle vet det. Ikke sant? Det liksom et bakteppe, men jeg tenker, la oss nå... Jeg mener det, ikke sant? Her skal vi forene disse her hensynene her. Den alliansen som nå har etablert seg mellom forbrukere og bønder er unik I den her perfekte stormen som, som blir skissert her. Ja, nå har vi en vanvittig anledning. Så det en liten sånn... En liten henstilling til... Du, jeg har noen synspunkter på landbrukspolitikk selv, så hvis du tar over her, så kan jeg sette meg der, og så tar du også... Det hadde vært litt interessant. Takk for det, skal jeg si. Vi må snakke om... Ja, Hofkort. Ja, nei, men beredskap, det jo ikke bonden som har noe problem med det. Det jo befolkningen ellers. Det alle som spiser mat som trenger beredskap. Og da må bonden ha inntekt, og vi må ha bønder I fremtiden. Og det jo det som på spill nå. Hvis ikke det kommer noe inntektsløft nå, så det veldig mange færre bønder. Og det ønsker jeg jo heller ikke at dagens regjering skal sitte med, at det blir et ras av bønder som slutter nå. Så det jobben vi har å gjøre, som Bjørn og jeg har, og som Sandra har, at vi må finne løsninger nå. Og det må være skikkelig, det løftet. Og så skal vi sørge for at det ikke blir overproduksjon. Vi skal lære av det som gjort tidligere. Så, ja. Jeg skal si at vi åpner selvsagt for spørsmål fra salen. Og det samlet opp og tar til slutt. Og så vil det da bli sendt rundt mikrofon til dem som får ordet. Og så det sånn at hvis ikke innlegget munner ut I et spørsmål, så blir man fort avbrutt. Hvis man har innlegg, så anbefaler jeg å sende leserinnlegg til, eller kronikker til Nasjonen. Svegårdsgate 0135 Oslo. Inntektsutvikling, Bjørn Gimming, du vil tette 25% av inntektsskapet I år, og hvor mye det skal Grytten-utvalget svare på. Eller noe sånt. Men da betyr det at du tar I ekstra I år, når du skal sette kravet, fordi at du må nå 25%, men du vet ikke hvor det utgangspunktet for beregninga. Hvordan tenker du om det? Vi må ta et ordentlig jafs av inntektsgapet I år. Og så har vi ikke et tallgrunnlag som viser det. Et omforent tallgrunnlag som har tillit både hos politikere og hos bønder. Det har vi ikke per I dag. Det må vi få på plass I løpet av dette året her, og det haster. Og så har vi utfordret organisasjonen. Vi har fått tydelige svar på hva som forventningen der ute. Og vi må basere oss på det som vi har fått av innspill fra organisasjonen, som tydelig på at det må tas et skikkelig inntektsløft. Og så vet ikke jeg det 25% I år. Men målet mitt at vi skal ha det tallgrunnlaget på plass innan neste jordbruksoppgjør. Og så vil jeg bare si det, at på tross av at vi ikke har det tallgrunnlaget, så har statsråden siden av meg her sagt at det ikke til hinder for at vi skal starte opptrappingen. Og vi kommer til å bruke noen år på den opptrappingen. Jeg har et mandat med meg fra årsmøte I bondelag som sier 4 år. Regjeringen har vært ganske utydelig på det, men Stortinget har sagt at den planen skal på plass I løpet av dette året her. Og så får vi rett og slett ta resten av det I de årene som kommer, men vi må begynne nå. Vi må begynne nå, tidligere bondelagsleder her I Trøndelag, Jon Trøyte, og beregne hva det her kan få å si med dagens tallgrunnlag, og da sier 100 000 per årsverk til kostnadsdekning, 20 000 per årsverk for å få det som andre grupper får, og så må man ha 43 000 oppå det for å dekke en fjerdedel av det gamle inntektstapet. Da vi på 163 000 til sammen per årsverk. Trøyte på jordet eller på balen der? Det får dere greie på 27. april. Da venter jeg, ja. Det var det svaret jeg forventet, og egentlig, hvis jeg skal være ærlig. Jeg skjønner det, men jeg har betalt for å prøve gaming. Så. Kjersti Hoff, dere krever inntektsgapet tettet med 150 000 I år, og det satt for å ha litt prutingsmån, ikke det? Vi går jo ut med å kreve etter hva som behovet, og nå synes jeg at Peter Harald Kimo her I stad også, han var veldig tydelig på hva det som behovet. Han brukte 400 000 som et gap, og det jo det lagt inn litt mer enn det som var tallgrunnlaget I fjor, men det også tydelige beregninger på at det antageligvis ikke så langt unna det. Og da det noe med å følge opp det. Og når da bondelagets representantskap har sagt 25%, så vil jo jeg tro at det cirka 100 000. Så her det store muligheter. Det I hvert fall store tall. Bondeopprører Ola Bertling Livsby, du spurte om en replikk. Ja, jeg vil på det sterkeste advare mot å vente på Grytten-utvalget.
Det er det som fører oss til uføre. Vi må regne selv, vi må definere hva vi mener riktig. Og vi vet at det gapet er ca. 18-20 milliarder. Det vil si, skal du tette gapet med 100 000 per årsverk, som jeg personlig mener et minimum, og som stemmer veldig godt med det grasrota i bondelaget, fylker og questbacken viser, så vil det si at du må ha pluss 20 000 per årsverk på lønnsvekst, så er vi på ca. 5 milliarder. Og for å sette i en kontekst, så er dette pianøtter. Bare i 2021, altså 2021, så hadde staten ekstra gass og energiinntekter på strøm på 196 milliarder. Dette er pianøtts i dagens samfunn. Det er faktisk dette vi sponsorer norske forbrukere og norske stat med hver dag ved å jobbe på dugnad. Nok er nok. Det var ingen som ba opp replikk på den, så da fortsetter jeg. Det er en veldig usikkerhet om kostnadsutviklingen, Hoff. Kan Sandra Borch regne med årlige tilleggsforhandlinger så lenge både staten og muligens bondelaget fortsatt vil forhandle ett år fram i tid? Altså forhandle for 2023 nå i 2022? Norsk Bonde- og Småbruklag har jo bedt om tilleggsforhandlinger. Vi hadde tilleggsforhandlinger i høst. Det var vi enige om alle. Mm. Så fortsatte jo kostnadsveksten. Mm. Vi har bedt om tilleggsforhandlinger. Bruke avtaleinstituttet vårt og gjøre det som står der, at kommer det ekstra utfordringer, så går vi sammen og finner løsninger. Det var ikke ønsket. Vi har fått noen enkelting. Vi har drivet og lobba som andre er, og fått til noe. Det er veldig, veldig bra. Men det er for lite. Så det med kostnadsveksten, og det vi kan gjøre i år, det er jo når det allerede er sagt at vi får en utbetaling på kostnadsveksten, og dekke den. Det er også veldig bra, men da kan vi også i tillegg legge på noe på inntektsvekst, slik at det utbetales i år. Da er vi i gang med forhandlinger for inneværende år. Så må vi se litt mer på det, hvordan vi gjør det neste runde, men komme i gang med forhandling inneværende år. Det er bedre prognoser for å kunne, eller lettere å kunne ha prognoser fremover når du snakker om det samme året, enn om du skal se i glasskula frem mot 2023, som vi skal gjøre nå. Per Vidar Kjølmoen, synes du det er en god idé med, i og med at vi nå lever i en verden som er beviselig mer omskiftelig, råvareprisene går mye mer opp og ned enn de har gjort, at det blir på en måte en, siden også staten da, er veldig glad i å vite de eksakte kostnadene før man på en måte forhandler og deler ut, at det er en god idé med på en måte normale forhandlinger i juni, og så tilleggsforhandlinger i oktober, slik vi har budsjettprosess på Stortinget i, utover høsten, og så da har en revisjon i juni. Er det en god idé? Du, aller først har jeg lyst til å si at jeg synes... Ja, det er sånn, hvis det har vært Dagsnytt 18 her nå, så har vi trykket på en knapp. Men siden det første gang du får ordet, så skal vi få lov allikevel. Ja. Og det er fordi at jeg føler jeg kommer hjem. Jeg synes det er styggartig å være her. Jeg vokste opp på Røra og kom tilbake hit og så så mye folk. Det synes jeg var veldig, veldig artig. Så tusen takk for invitasjonen. Det var veldig kjekt. Så til spørsmålet ditt. Jeg er ikke så opptatt om katta er hvit eller blå, bare den, eller grå, bare den fanger mus. Og det som er viktig for landbruket er at vi får opp inntektene for landbruket litt sånn uavhengig av metode. Så jeg tror ikke vi skal henge oss for mye opp i metodikken. Jeg er veldig, veldig for forhandlingsinstituttet, at bønderen selv skal ha en mulighet til å være med og bestemme hva det er som skal satses på når. Men akkurat metodikken utover det, det er ikke jeg så opptatt av. Jeg er opptatt av hvordan vi skal klare å få inn pengene. Så er det sånn at det er jo en krise i landbruket nå. Jeg tror vi skal slå fast det. Det er en alvorlig tid. Og det ropes litt sånn, det ropes nesten på en sånn messias som skal komme inn i landbrukspolitikken og på en måte og drysse milliardene over alle. Og det kommer dere ikke til å få. Det dere får, det er meg og Sandra. Og vi er ikke, vi er høyst vanlige mennesker. Og vi kommer til å gjøre å stå på for landbruket i hele stortingsperioden. Jeg mener vi allerede har fått det ganske mye. En ting er at vi har en Hurdalsplattform som er ambisiøs, sett gode mål for landbruket. Vi har satt garanti for matkorn. Vi har sagt ja til å ta inn kostnader i 2022 i jordbruksoppgjøret.
Og mer kommer, så kommer det et jordbruksoppgjør som jeg tror også vil være med å sette en god kurs. Ja, og i tillegg til det så har vi bevilget i kroner 50% mer til landbruket mellom oppgjørene enn den forrige regjeringen klart i det forrige oppgjøret sitt. Så jeg synes vi på vei. Jeg vet dere utålmodige, det mye som skal gjøres, men jeg skal love dere at vi skal bygge stein på stein, og når den stortingsperioden her over, så føler jeg meg ganske trygg på at vi på en langt bedre plass, og at vi har begynt å lagt grunnlaget for vekst og optimisme i næringen. Du har noen spørsmål til deg, men det tar vi i neste bolk. Bertling? Ja, et kjapt spørsmål, Kjølmon. Den prosentregningen litt spesielt. Hvis kostnaden øker med 4 milliarder, og du gir en milliard i pluss, vi da i pluss eller minus? Jeg blir litt urolig over at det to representanter for regjeringen som må til for å besvare det spørsmålet. Det tror ikke de trenger. Jeg tror sikkert de enige. Kjølmon? Men da vi i minus, og målet minus. Vårt at vi skal dekke kostnadene og begynne å ta inn inntektsutviklingen. Så vi skal målet vårt i å få til begge deler, selv om vi ikke vet helt bildet på krona akkurat nå. Knag Fylkesnes. Altså, heldigvis så har vi en mindretalsregjering, og... Bare si litt om hvordan, hva som nå ligger til grunn, hva Stortinget har vedtatt. For da har Hurdalsplattformen som sa at det skulle komme en eller annen en tidfestet plan. Mm. Så inngikk vi en avtale med regjeringen i statsbudsjettet, der vi i SV la frem at, og fikk gjennomslag for at den skulle komme i år, 2022. Og at inntektsutjevninger skulle skje uavhengig av produksjoner, landsdeler og bruksstørrelse. Så det var punkt 1. Det ligger i bordet. Så hadde vi en ny runde når strømstøtta ble vedtatt. Der fikk vi vedtatt at målet om inntektsutjevning og selvforsyning, det skal være førende prinsipper for statens forhandlingsgrunnlag. Det var en nøkkelsetting som SV fikk gjennom. Så da står vi i utgangspunktet her at det skal komme en plan i løpet av året. Det skal være ikke bare å dekke utgifter, i årets oppgjør, men det skal også være et ledd i å utjevne inntekt. Da... Så, det, liksom, så der, det er utgangspunktet. Og da tror jeg at det er ekstremt viktig at trøkket i Bonde-Norge bare fortsetter langs de linjene, men bare vite at vi har sikret ganske gode kort inn i disse forhandlingene her, for da... landets bønder. Det som bekymrer meg er at det som liksom regjeringen snakker om, det er plastelapper og det er brandslukking. Dette her er jo en trend som har vært i 10 år etter 10 år, og det går bare dårligere og dårligere. Og sånn som stemningen er nå med bondeopprøret og liksom de helt åpenbare situasjonene der folk ikke altså, vet om de kan fortsette om å melde inn dyra til slakting og legge opp, dette her krever en helt ny, altså vi trenger et en jordbruksrevolusjon, og et par milliarder, det holder ikke. Altså vi trenger mye mer, og vi trenger å satse på norsk landbruk, fordi det er som forsvaret eller helsevesenet, det er ikke noe nice to have, det er noe vi trenger, og hvis bøndene kaster inn håndkle nå, så er det ikke bøndene som har et problem, det er det norske folk, og det, vi trenger ikke bondeopprør, vi trenger et folkeopprør, så hvis ikke noe skjer fra regjeringens hold i jordbruksoppgjøret nå, så kommer vi til å mobilisere hele Norge for å få folk på banen og skjønne hva som er i ferd med å skje. I forlengelsen av det... I forlengelsen av det, til dere, jeg vet det er mange av dere i panelet som brenner for forhandlingsinstituttet, og som synes at det er viktig. Kan det være et tidspunkt på, skal vi si, den nedadgående trenden i bondeinntekt, der vi må begynne å spørre oss om det avtaleinstituttet er det beste for dem som faktisk lager maten? At det skal være noe mer enn en demokratisk fordeling av armod? Hoff. Ja, du får forsvare instituttet. Ja, men det er jo ikke avtaleinstituttet som er problemet. Det er ikke det som er problemet. Nei, her fordi... er det jo faktisk politisk vilje for å gi bonden den inntekten han trenger for å gjøre jobben. Mm-hmm. Og det er det viktige her. Ok. Så vi har hatt et avtaleinstitutt siden 80-tallet, ikke sant? Der bøndenes inntekt har skjært lag med andre folk, men du tror at det snur nå.
Ja, det er lov å bryte forhandlinger. Ja. Det er helt lov. Det er lov. Kjølmoen. Problemet er ikke forhandlingsinstituttet. Problemet er at landbruket har blitt prioritert for lavt. Det det som utfordringen. Du må inn med mer peng og mer politisk oppmerksomhet. Jordbruksforhandlingene, eneste det gjør at det gir bønnen selv en mulighet til å være med å utforme hva politikken skal være. Så at du begynner å fjerne det, synes jeg er helt toskatt. Det som er FRP-politikk. Mm. Sant? Problemet er peng og politisk oppmerksomhet, ikke forhandlingsinstituttet. Bra. Borsk og så Bertling. Ja, jeg tror ikke det hadde vært noe enklere for meg å sitte med alle andre statsråder I vanlige budsjettforhandlinger og da skulle fått penger til norsk landbruk. Jeg tror det veldig viktig at vi har det forhandlingsinstituttet vi har, og også at vi har dialogen med bønderne gjennom faglagene som nettopp vet hvor skoen trykker. Og så vil jeg bare også si at det ingen tvil om at årets oppgjør blir viktig. Og med de siste årene hvor det ikke har vært politisk vilje til å bidra til en økonomisk trygghet for norske bønder, så Hurdal jo krystallklar. Ja. Og jeg vil jo bare minne om at denne regjeringen har jo ikke levert et eneste budsjett enda. Vi jo så vidt I gang. Mm. Men du enig I at den beste reklamen for det norske forhandlingsinstituttet, det at inntektsskapet faktisk begynner å minke etter å ha vokst I 40 år? Ja, og vi skal, det har jeg jo sagt at mitt mål, både, nå har vi fått det enorm en kostnadstsunami, det skal dekkes, ja. Men vi skal også starte inntektsopptrapping. Mm. Det står det I Hurdal, og det det jo det vi forbereder nå framfor årets jordbruksforhandlinger. Fint. Bertling. Forhandlingsinstituttet, helt greit, det enige. Men hvis, altså når Høyre I fjor snakket om forhandlingsinstituttet, og så kommer Senterpartiet og snakker om noe, altså det forhandlingsinstituttet ordet, det så dritlei. Altså, det så oppbrukt, fordi at det blir brukt som en unnskyldning for å holde bonden nede. Så lenge det blir brukt riktig, så ikke det et problem. Replikk, Gimming. Ja, og det understreker akkurat det poenget, om at det handler ikke om for eller imot et forhandlingsinstitutt, eller vårt engasjement for å påvirke landbrukspolitikken. Det handler om politisk vilje. Det handler om politisk vilje. Vi har klart å bevare en landbrukspolitisk modell gjennom de siste 8 årene, Nå handler det om å fylle på med penger. Og vi kan bruke instituttet på en god måte for å gjøre dette på en god måte. Men altså, det handler om politisk vilje, det handler ikke om forhandlingsinstituttet. Men, nå har vi fått et regjeringsskifte som vi har tenkt å utnytte. Mm. Og holde også de ambisjonene som både Kjølmoen og Borg her trekker opp, de skal vi utfordre I dette jordbruksoppgjøret. Men hva sier du til dem som mener at instituttet gjør dere til gisla? Fordi at dere sitter og kan være med å påvirke retninger, og derfor aksepterer dere år for år og signere på og legitimere en politikk som underfinansierer norsk jordbruk. Hva sier du til dem? Det både ansvar og plikter å ha et forhandlingsinstitutt. Det en enkel øvelse for å fjerne forhandlingsinstituttet, og da mister vi påvirkningskraft også. Og vi kommer til å være helt prisgitt det som skjer på Stortinget I budsjettforhandlinger. Det tror jeg svekker norsk jordbruk. Vi trenger også å ha en prosess hvor vi I hver vår klarer å sette matproduksjonen på dagsordenen på en helt unik måte. Mm. Og jordbruksavtalen innebærer jo også at vi forskutterer statsbudsjettprosessen I samarbeid med staten. Og det har noen utfordringer ved seg, men I sum så det min klare oppfatning at det mest til gunst for norske bønder, fordi vi som faktisk driver som matprodusenter får være med å justere den veien som landbrukspolitikken har. Men det klart det, at når vi har politiske flertall som ikke ønsker å satse på norsk jordbruk, så det et verktøy også for å transformere norsk jordbruk. Og det jo glad for at vi har klart å begrense I størst mulig grad I de siste 8 årene. Det har vært en situasjon hvor vi har slitt herlene på skoene. Nå det tida for å komme mer fram I skotupene. Takk. Og det handler om å fylle på med ressurser og penger. Bertling, kort. Min påstand det at hvis du skal ha legitimitet I forhandlingsinstituttet, så må du fylle på med riktige tal. Da kan du ikke ha et talgrunnlag som viser at bondens snittinntekt 438.000, når den rundt 200.000. Da får du ikke legitimitet. Rette tal må på plass. Men Bertling, nå kommer jo Grytten-utvalget, sånn at neste vår så det god sjans for at vi forhandler på riktige tall. Altså bondens riktige vederlag til arbeid, fratrukket vederlaget til egenkapital. Da må det vel gå an å bruke forhandlingsinstituttet da? Absolutt, hvis de tallene blir gode og næringen enige I dem. Men jeg, som sagt, advarer mot å ta Grytten-utvalget for god fisk. Og jeg påminner politikerne
om at det dømmers ansvar å sørge for at talgrunnlaget til en sånn karakter at bonden kjenner seg igjen i det, og som skaper rammevilkår for næringen, som gjør det levelig å investere og være gardbruker i fremtiden. For det fungerer ikke sånn nå med det talgrunnlaget vi har. Det monopolpeng. Takk. Gimming kort, så fra, Stordalen. Fra 76 til 82 så hadde vi, eller til 92 så hadde vi et system for måling på nivå. Det systemet ble etter hvert ødelagt ved at man brukte tillag på disse økonomiske verdier på elementer som ingen av oss kjente igjen i lommeboka. Og det betyr, og til slutt så endte også bondelaget opp på slutten av 80-tallet og sier at dette systemet virker ikke lenger, det kan vi ikke ha. Og vi har hatt dette utviklingsmålet siden. Mm. Nå har vi fått et politisk flertall for å reetablere et system for måling på nivå. Den prosessen må faktisk få lov til å gå på en ordentlig måte, og så må Stortinget være krystallklare på hva slags system vi skal ha, og det systemet må ha tillit både hos politikerne og hos bonden, for vi skal bruke det som et aktivt verktøy i jordbruksoppgjøret som kommer. Takk. Stordalen, så Hoff. Ja, jeg bare blir bekymret av liksom mer penger og mer ressurser inn i et system som er så dysfunksjonelt som det er i dag. Og Sandra Borch, jeg skjønner jo at det er vanskelig å få liksom gehør for viktigheten av norsk, eller jordbrukspolitikken inn hos andre statsråder når man ikke ser helheten. Men liksom, hvis man ser at dette her det er klimatiltak, det er biologisk mangfold, det er folkehelse, det er pandemiforebygging. Dette her er men, på tvers av regjeringen. Jo, jo, og her trenger man en politisk reform. Ja, men, alt henger men Stordalen, sammen. Men Stordalen, er det pengene? I norsk jordbruk, eller har vi et ressursproblem at vi har for få penger? Jeg mener at det er begge deler. Og det er en veldig skjevfordeling av maktbalansen, ikke sant? Hvordan dagligvarekonglomeratene sitter og tar ut milliardutbytte, mens bønder legger ned. Det er ikke greit, ikke sant? Her må vi begynne å ha en politikk som er basert på den faktiske verdien og de faktiske kostnadene av mat. Okay. Og da må man igjen se helheten. Ja. Langt om mat, altså mat er sentralt for alt, og det er vårt felles ansvar å sørge for at dere får rettferdig betalt for den ekstremt viktige jobben dere gjør. Knag Fylkesnes og så Borch. Forhandlingsinstituttet har vi jo brukt masse tid på å diskutere på Stortinget, og min sånn klare oppfatning er at den er utenfor folkevalget. Eksempelet med forrige stortingsmelding på landbruk. Der stod det sånne setninger som at et sentralt mål for jordbruket var økt selvforsyning med utgangspunkt i norske arealressurser. Det stod også at man skal redusere... Det gikk ikke så bra. Nei, det gikk ikke bra. Det gikk dårlig. Det gikk motsatt. Man skulle redusere inntektsgapet. Det gikk ikke bra. Det gikk dårlig. Og så hvis man da spoler og ser tilbake på de tidligere dokumentene som Stortinget har vedtatt, står det samme der. Men hva skjer når staten da kommer med sitt forhandlingsgrunnlag? Det ikke til å kjenne igjen. Det SV kommer til å jobbe med i de månedene vi går inn i nå, det å få for det første en helt ny tenkning og retning for norsk landbrukspolitikk. Men du, da skal jeg kutte kort, Fylkesnes, fordi at jeg har et spørsmål til deg på akkurat det her, Borch, du skal få ordet etterpå, men du har jo mulighet til å gjøre noe med det her nå. For at du danner jo flere... regjering og flertall, og da er det naturlig å spørre deg, synes du at 150.000 til tetting av inntektsgap er et urimelig krav til forhandlinger? Vi vedtok nettopp på landsstyremøtet i SV en fjerdedel i inntektsgapreduksjon. Ja, så 150.000 er friskt, men når Hoff forhandler ned det, som hun kommer til å gjøre, så kan det være noe å snakke om. Vi har jo, altså når jordbruksavtalen ble vedtatt i Stortinget i fjor, så tok vi Tore for at det skal en fireårsplan. Ja. Og det er det vi følger opp her. Hvis det blir et brudd i år, og det kan det bli, og så må regjeringen ha gjennom sitt siste tilbud i Stortinget, kan det tenkes en situasjon der du sier at «Mai, det her kan ikke SV være med på. Hvis dere vil stemme gjennom det her i Stortinget, så får dere gå til høyre siden». Jeg kan svare på det hvis jeg får fullføre resonemang. Punktet vårt er at vi vil redusere inntektsgapet langs de linjen som jeg nevnte i sted. Det er vårt utgangspunkt. Det er også Stortingets utgangspunkt. Vi forventer at det skal komme en avtale på bordet til Stortinget som realiserer det. Uh-huh. Det er utgangspunktet vårt. Uh-huh. Og så er spørsmålet, hvis det blir brudd i forhandlingen, vil vi da bare vedta det som da kommer fra regjeringen? Svar på det, nei. Nei.
Da kommer vi til å følge opp våre vedtak, okay. Vår avtale med velgere, vår avtale med norske bønder. Vi skal ha en skikkelig reising av okay. Landbruket dette takk, landet. Takk, det kommer vi til. Har du til å gå til høyre siden og få gjennom det budsjettet? Brudd. Altså min ambisjon når jeg går inn I disse forhandlingene å levere et godt jordbruksoppgjør. Så starte tettingen av inntektsgapet, men også som tar for seg viktige politiske spørsmål som knyttet til hvordan vi innretter velferdsordningen, som viktig for veldig mange, og ikke minst hvordan vi skal bruke utmarksressursene våre på en mye bedre måte. Det viktige politiske saker som skal diskuteres. Jeg ser frem til jordbruksoppgjøret, men jeg må Det blir knalltøft, og det blir krevende. Og så bare en liten siste ting. Jeg har ikke fortalt det til Bjørn, men jeg begynte å drømme om å tenke. Det her føler jeg at på alle måter et naturlig tidspunkt å gå videre til neste tema. Vi må snakke litt om investeringsbehov. Per-Vidar Kjølmoen, du sa I Nasjonen at du spurte, citat, hvem det som har mest lån og lave inntekter? Det bønder. Det dummeste vi kan gjøre nå, det å bidra til at renta går opp. Og det kan være greit for dem som her og liksom, som får klarlagt hva det du mener, hvordan de skal få. Det vi skal bruke av penger til alt, det kjempelite. Vi har et mindre handlingsrom nå enn vi har hatt, enn regjeringen har hatt på kanskje 10-15 år. Forrige statsbudsjettet, da var Høyre forholdsvis ekspansiv, og så gikk de til Stortinget og forhandlet, og så sa FRP at nei, her det interessant, vi skal ha 18 oljemilliarder til. Og hvis du på en måte opererer med sånne summer, da det lett å få til veldig mye. Det Finans sier til oss nå, at summen I år kommer til å være null. Og hvis vi ikke klarer å holde null, hvis vi begynner å kjøre på, la oss si 18 milliarder, så får ikke vi 7 rentehevinger. Vi får mer, vi kan få opp til 14. Og da sier jeg at hvis vi tar kontroll på renta, da det folk som driver bransjer med forholdsvis lav lønnsomhet og store lån, som taperne. Ja. Men det betyr ikke at jeg mener at vi ikke skal satse på landbruket. Jeg mener at vi skal satse på det. Ja, det var litt greit å høre, fordi det også... Alle sammen som kommer med sånne overbud på landbrukspolitikken nå, det en del partier gjør det, okay. Men de partiene kommer og skal ha masse penger til alt mulig annet også. Altså 18 milliarder til jordbruket I år, da blir det flere renteøkninger. 18 milliarder til... Okay. Ja, men da lurer jeg på, fordi at den skattepakken til oljebransjen som forrige regjering vedtok, og som dere ikke har stoppet, den tikker og går, den på flere tittals milliarder. Vi så nå at Equinor, de deler ut bonus til alle ansatte på 1,1 milliarder. Kan det ikke tenkes at det et litt større problem for renteutviklingen I Norge enn at de som tjener minst her I landet skal få litt økt inntekt? Nå må jeg beklage og si at jeg skulle hvis du satt meg I panelet likevel, beklager. Men svaret ganske enkelt. Det spiller ikke noen rolle om du bruker pengene på Equinor eller om du bruker dem på bønder. Det totaliteten som teller. Sant? Så uansett, og du kan alltid si at du kan bruke penger på ditt og penger på datt, men totaliteten må være null I år, og det gjør at handlingsrommet mindre enn det bruker. Så da må vi prioritere det viktigste da? Nettopp. Hoff? Ja, det går jo ikke an å si det. Nå får jordbruket beskjed om at det ingenting å hente før vi kommer til jordbruksavtalen. Og da penger delt ut allerede, og da det ikke 18 noe penger. Det der går ikke an. Og det som det sagt her, at det vi ber om egentlig småpenger I forhold til hva som blitt delt ut tidligere. Så nå det matsikkerhet vi snakker om, det beredskap, og det jo det dør må bruke. Til de dør må forhandle med for å få de penger som trengs. Det matsikkerhet, det beredskap, og da trenger vi bønder. Kjølmoen først, så Bork.
Men la oss nå si at vi har klart 150.000 til norske bønder i jordbruksoppgjøret nå, og så hadde du fått en rentesmell på 150.000, så sitter han med null. Det det vi må unngå, sant? Vi må klare å opprette landbruket uten at vi mister fullstendig kontroll på økonomien. Det det som den store utfordringen. Men det en mulighet for at vi ikke får 150.000 per årsverk til jordbruket, men rentekostnadene i jordbruket går opp ganske dramatisk allikevel. Ja, men da det desto viktigere at vi klarer et godt jordbruksoppgjør uten at vi slipper opp offentlige budsjettene fullstendig. Det det som hemmeligheten, og det det som vanskelig i dagens situasjon. Takk. Da det Borsk, og så Knag Fylkesnes, og så Gimmi. Ja, jeg vil jo også påpeke at regjeringen og finansministeren har vært ute og sagt at det som kommer til å prioriteres i år beredskap. Matberedskap, matsikkerhet også en viktig del av den beredskapstankegangen. Sånn at det vi nå trenger politisk vilje. Jeg villig og skal bidra til å snu hver en stein som finnes i både i departementet, ulike fagmiljøer, for å snu den kursen som har vært i norsk landbrukspolitikk nå. Vi i gang med det. Jeg har lyst til å vise til to konkrete eksempel. Vi har nå klart å løfte en vestpott utenfor jordbruksforhandlingen på investeringsmidler. Vektig politisk signal som aldri har blitt gjort før. Vi har også nå vedtatt at vi skal etablere Bionova, landbrukets et verktøy for klimaomstilling. Det kommer også til å bli en vektig del av den jobben regjeringen gjør, som allerede prioriterte prosjekter i forrige, eller det statsbudsjettet vi la fram før jul. Og det må bare si gode forsamling. Det har aldri vært gjort før. Før har man stod alt inn i jordbruksforhandlingen. Så det du sier at det her blir en årlig foreteelse? At det her nå en etablert praksis? Altså, Bionova skal jo etableres, og det vi nå jobber med, og det jo i godt samarbeid med Torgeir og SV vi har fått til det. Men tenk på investeringsstøtten som kom før jul. Nå skal jo ikke jeg forskuttere statsbudsjettet. Det jo ikke sikkert jeg ser som statsråd om et år, men jeg skal i hvert fall jobbe for å få investeringsmidler i statsbudsjettene i tillegg til det man har i jordbruksoppgjøret. Takk, Knag Fylkesnes. Ja, nei, Bionova superbra. Det var noe som SV fikk gjennom i forhandling. Men altså, akkurat dette med inflasjon og at det en overbudspolitikk, altså, jeg tror at man må velge hvilke hellige kyr man skal ha. Det ble nevnt at det var visse deler av Hurdal-plattformen som kanskje måtte vike. Jeg tror ikke oljeskattepakka noe som skal vike. Men det kan godt hende at ambisjonsnivået i jordbruket skal vike. Hvis vi snur om på det i den tida vi lever i nå, der vi går inn i en dramatisk global matsikkerhetssituasjon, der kravet til Norge om å produsere egen mat. FAU har sagt at det kommer til å bli en voldsom økning i sult, fattigdom, konflikter, uro rundt omkring i verden på grunn av galopperende økte priser i hele verden. Da er det ganske oppvalgt hva som bør være hellige kyr. Og da blir jo diskusjon, og som jeg tror jeg må... Hva skal det nye ambisjonsnivået være? Hva skal det ligge på? Og det som SVs klare forventning, det at enkelt og greit, du må gå inn i disse forhandlingene her fra statens side med et mål om å redusere inntektsgapet, og du må ha som mål fra statens side å øke selvforsyningen. Det ingenting annet, det har Stortinget sagt, takk. Og da må regjeringen gjøre. Gimming, og så Bertling og Stordalen. Jeg kan i hvert fall berolige representanten fra regjeringen her at det ikke økte inntekter i jordbruket som kommer til å gjøre at vi har renteøkninger fremover. Det helt urimelig. Altså her det 40.000 bønder, 39.000 bønder som står på kanten av et visst stup. Inntekten i jordbruket må oppnå, og jeg har null tro på at det der økte inntekter i jordbruket som kommer til å forrykke balansen i norsk pengepolitikk og norsk økonomi. Mm. Og jeg veldig glad for, likevel, det som sies, at innenfor stramme rammer så skal jordbruket prioriteres. Det ekstremt viktig, og jeg kommer til å sørge for, eller jeg kommer til å utfordre dere på at det står ved lag den lovnaden når vi kommer litt lenger ut på våren. Det får du rikelig anledning til, Bertling. Ja, Kjølmoen må lese seg litt opp, for jordbruket politisk næring. Renter blir faktisk kompensert. Så lenge produktprisene våre og tilskudd følger rentenivået, så ikke det noe problem for jordbruket. Så må jeg minne hos Sandra om. Hun har sagt at vi skal hente ut 2/3 i markedet. Det har sagt hele veien. Så begynner de å snakke seg litt tilbake på hva de skal gi jordbruket her i vår, fordi de ser at det blir dyrt. Da mitt spørsmål, hvorfor i alle dager har dere ikke satt i gang og fått i gang prosenttoll, sånn at vi evner
har et sterkt tollvern, sånn at vi kan hente ut det i markedet. For vi klarer ikke å gjøre det hvis ikke dere gjør oss i stand til det. Så vil jeg nevne litt grann der med bytteforhold. I fjor på den tiden her, så kjøpte du 1 kilo gjødsel og selgte 1 kilo korn, og da gikk du i null. Nå må du kjøpe 3 kilo kunstgjødsel. Den, altså, den, nei, du må, det koster 3 ganger så mye å kjøpe kunstgjødsel som du selger kornet for. Det er ganske dramatisk. Det som skjedde sist vi hadde en sånn gang, det var en dropp i selvforsyningen. Det var under finanskrisen. Akkurat det samme kommer til å skje nå, hvis vi ikke gjør noe med bytteforholdet. Produktprisene må opp, eller så faller selvforsyningen mens vi er i en krig i Europas kornkammer. Jeg minner også på, vi hadde en tørkesommer i 2018, største tørka på 50 år. Så hadde vi en pandemi, verdensomspennende, som kunne vært at den har stengt grensene totalt. Så får vi et bondeopprør, så har vi krig i Europa som kornkammer. Ikke faen om vi bøndene nå skal bli satt til side igjen. Vi nekter det. Nå må jeg si som jeg sier i bryllup i Selbu, pass på språket. Ja. Det er også naturlig, fordi sjefredaktør Irene Halvorsen sendte meg en melding og lurer på hvordan det går, så da må jeg ta et bilde her, bare så at hun blir litt beroliget, så at hun kan kvittere ut reiseregninger og sånn for meg. Så at det ikke blir noe tull med det, Stordalen. Ja, jeg har egentlig bare et spørsmål, fordi jeg blir, liksom, jeg blir litt matt når vi snakker om å redusere inntektsgapet. Sandra, når er det det skal tettes? Er det ikke helt totalt urimelig at bønder skal subsidiere mat til den norske befolkningen? Bør ikke det være en dato på når det inntektsgapet skal være tett og lukket? Jo, og det er nettopp det regjeringen nå jobber med. Vi skal levere en forpliktende opptrappningsplan som skal tette det inntektsgapet. Det skal leveres i løpet av året. Men jeg mer interessert i når det gapet skal tettes enn når rapporten skal leveres. Jeg kan dessverre ikke gi det dato eller klokkeslett, men her er det viktig. Det Grytten nå gjør, det utvalget som er sett ned for å lage et nytt tallgrunnlag, det kommer jo til å bli avgjørende viktig for den jobben vi skal gjøre, både på kort sikt, år for år, men også ikke minst på lang sikt. Og det som flere eller innledere var inne på i stad, er jo at vi må ikke havne der vi havnet på 1970-tallet, hvor vi får en overproduksjon på eksempelvis kjøtt. For da møter vi oss selv i døra. Så her er vi jo helt avhengige av å ha gode tall å forholde oss til. Vi er avhengige av å ha et godt samarbeid med næringen, nettopp for å kunne gjøre denne omstillingen i norsk landbruk, som er så utrolig viktig for fremtiden. Og jeg har trua på at dette skal gå bra, jeg. Jeg skal i alle fall bidra med mitt, og så vil jeg også si at på vegne av hele regjeringen så har det vært en enstemmig regjering som har ønsket å øke tilskuddene til norsk landbruk i det vi har gjort. Før jeg gir ordet. Og så Bertling, må bare svare Bertling på noe. Fordi at jeg har sagt at i dag så kommer 2/3 av inntekten til bonden fra markedet. Og det er viktig. Og jeg har kommet til å utfordre matvarekjedene, har allerede gjort det, på mer åpenhet rundt prisdannelse. På 12 så er det sånn at 12-satsene følger jo budsjettåret. Og her kommer jeg til å utnytte det handlingsrommet som er i de videre prosessene, også gitt dialog med WTO på hva som er mulig å få til. Så der er også regjeringen i gang, men vi må be om litt tålmodighet. Vi overtok i oktober og hadde en ganske kort tidsfrist før budsjettet måtte legges, men det jobbes med det, og det skal leveres på det. Da begynner vi nærme oss tidspunktet for å stille spørsmål. Og da er det noen her, hvis vi kan få noen til å rekke opp hånda som står med mikrofonen. Her er det mikrofonen, ja. Og så holder vi spørsmålene kort, konkret og høflig. Det er jo helt unødvendig å si. Og så sier vi hvem vi er. Og som sagt, hvis man har lange innlegg, så står Nasjonen spalter ledig for dere når som helst. Har vi noen spørsmål? Vi har et spørsmål her. Hallo. Arne Okkenhaug, melkprodusent her i Verdalen. Det er jo mange som snakket om Hurdalsplattformen og forventningene den er skapt. Og det er selvfølgelig bra, men samtidig så må vi huske på at det er veldig mange som ikke tør oss tru på de forventningene, og som derfor rekner på knappene og søv dårlig om natta. Så selv om jeg rekner ikke med at de direkte starter forhandlingene i kveld, så vil jeg utfordre makten, altså statsråden og Kjølmoen, på hvordan verktøy er regjeringen veldig til å ta i bruk for at målsettingene skal nå oss. Og da snakker vi om målsettinger som kan stå seg når at verdensmarkedet etter hvert forhåpentligvis normaliserer seg igjen.
og som også kan stå seg når vi eventuelt andre regjeringer. For vi vet jo at det utfordringer i forhold til en gul boks i WTO som hvis det vil stange i taket til stadighet, og et tollvern som leker som i sil under normale omstendigheter, og importkvoter i WTO, EØS og nå med Storbritannia, grensehandel som er begrensninger på norsk prisuttak, og så videre og så videre. Så Kolles verktøy er de veldig til å ta i bruk. Takk. Ja, Bork starter, og så Kjølmoen. Ja, og det er jeg også veldig opptatt av, at den politikken vi nå fører skal kunne stå seg over tid. Jeg har lyst til å trekke et eksempel, for når Trygve Slagsvold Vedum var landbruksminister, så gjorde han nå på ostetoll. Det sa forrige, altså Solberg-regjeringen, at de skulle reversere. Det har de ikke gjort, fordi at det var vanskelig å få reversert. Sånn må vi også tenke i de prosessene vi skal inn i nå. Og så blir jo, når Hurdal er ambisiøs, ja, men Hurdal er skrevet. Det er også skrevet i lag med Arbeiderpartiet. Vi står sammen bak de målsettingene. Det skal vi bruke nå de neste 4 årene på å jobbe for å oppfylle. Og vi er i gang. Eksamen, den virkelig store eksamen min, er jordbruksoppgjøret. Det er ingen tvil om det. Og da håper jeg at vi også vil få noen svar. Kjølmoen, hvilke konkrete verktøy ser du for deg? Kanskje fast lav rente i Statens landbruksbank eller noe? Jeg vil si det sånn at det er ingenting som ikke er på bordet når vi skal gjøre noe for landbruket. Vi har snakket veldig mye om jordbruksoppgjøret nå, men det er flere virkemidler i landbrukspolitikken. Toll er nevnt, det går utenom jordbrukspolitikken. Investeringsstøtte som en del av statsbudsjettet har vært nevnt. Bionova kan bli ganske spennende, tror jeg. Bidrar til omstilling av landbruket. Og så har vi kjedemakt, dagligvarebransjen, som ikke har vært nevnt i debatten i dag, men som selvsagt er kjempeviktig. Vi har noen verdikjeder som er kjempesterke, og der det sitter noen på toppen og tar ut veldig mye av verdikjedene, og så sitter noen på botten som er bønderen og får ut veldig lite. Og jeg tror at det er en selvstendig jobb vi skal gjøre, er at vi skal gå litt inn i der, og så sette inn tiltak for å sørge for at mer av verdiskaping i dagligvarer kommer til bonden. Jeg kikker ikke nye spørsmål, så det er mulig å glapp nå i de to siste innleggene, men var det noen av dere som nevnte toll og tollgrep? Jeg nevnte tollgrep. Ja. Takk. Da har vi svart ut det. Har vi flere spørsmål? Det har vi, ja. God dag. Torbjørn Ekle fra Åsen Bondelag, melkeprodusent. Jeg har med meg nå. Jeg har med meg en pakke smør. Og det, de sier det, vet du, når koldest det går. Jo, vi har, så vi har smør på kaka, sier de. Jeg egentlig skal kaste den i den til dere nå. Nei, kasting, det Nei. Heldigvis er det du. Jeg legger den ned. Bra. Men der vi står nå, så har vi ikke smør på kaka lenger. Likviditeten er oppbrukt, er det. Og jeg lurer på, når vil pengene komme inn på konto? For det er det som betyr noe. For hvis vi ikke sår noe, så får ikke vi høste heller. Og da kan vi snakke så mye vi vil om lager. Så spørsmålet mitt, Sandra. Når vil du få de pengene du snakker om i 2022 inn på konto? Takk for et godt spørsmål, og jeg vil også uttrykke min støtte til dere som står i en vanskelig situasjon nå. Vi skal gjøre det vi kan for å levere et godt jordbruksoppgjør. Når det kommer til utbetaling 2022, så har jeg sagt så raskt som mulig. Nå jobber vi jo med, vi må jo også finne ut av hvordan kostnadskompensasjon kan fordeles mest rettferdig. Hvordan tilskudd, altså skal man betale det inn under arealtilskudd, husdyrtilskudd, det er jo det vi gjør nå, og dette har jo aldri noen regjering gjort tidligere. Så det må jo nå utvikles et nytt system, men som raskt som mulig etter jordbruksforhandlingen er min motivasjon og mitt mål. Så raskt som mulig. Ok. Det var en bra retorisk finte. Du har ikke vurdert å bli journalist. Har vi flere spørsmål? Her har vi et, ja. Øyvind Larsson, smågrisprodusent i Verdal. Vi må ha inntektsøkning på alle produksjoner. Og hvilken produksjon som skal offres i år bør ikke være tema engang. Er dere innstilt på å øke inntektene til alle produksjonene i år? Ja, det er vel et spørsmål som kan gå både til politikere og forhandlere. Gimming? Ja, det er
Det er et veldig unisont signal også ifra de 400 lokallagene som har spilt inn I studiearbeidet til bondelaget denne vinteren. Løfte alle. Løfte alle et gjennomgangstema. Og så det noen som har nyansert det og peker på de som ligger lavest med ammeku, sau og korn. Men her det min hovedoppfatning at det en veldig samlet næring som står samlet om at vi må løfte hele jordbruket nå. Og det tror jeg utrolig viktig fremover at vi må ikke gjøre den her eller den her høle for hvem som skal få lov til å være med på inntektsutvikling for smalt. Her det faktisk alle deler av norsk jordbruk som må være med på den inntektsopptrappingen I årene som kommer. Det her ligner på et lønnsoppgjør I nasjonen, Gemming, der vi skal løfte lavinntekt, dem som tjener minst, men så må vi også passe på at dem I klubben som tjener mest føler at også dem har en inntektsutvikling. Det litt sånn, ja. Ja, men ikke bare det, men det handler om at en ting de som ligger lavest, men vi må huske på det at det et stort mangfold I norsk jordbruk. Det mye snakk om grovfôrbasert, men jeg tror vi må huske på det at vi har som en målsetning å fylle hele norske markedet med norske produkter, enten det kylling, gris, grønt eller korn og hva det måtte være. Hele delen av norsk jordbruk må være med på den inntektsopptrappingen. Vi kan ikke gjøre dette her så smalt at det bare noen grupper som skal være med. Vi må løfte hele norsk jordbruk, og målet må være å fylle så mye som mulig av det norske forbrukere etterspør med norske produkter. Kjølmoen, Balmore, og så Hoff. Et av de vakreste årene I språket som jeg vet om, det lavtlønnstillegg. Nå ble Fellesforbundet nettopp enige med Norsk Industri om lønn. Og da gikk en Jørn Eggum på TV, og så sa han sånn og sånn rammer, sånn fikk vi, og så ga vi et lite lavtlønnstillegg. Og det betyr at alle sammen skal få, mens det noen som skal få litt mer. Og jeg tror I landbruket så skal vi tenke litt sånn den gangen her også, at alle må opp, men det noen som kanskje må få et lite lavtlønnstillegg den gangen her, og da sau og ammeku nevnt, kanskje også litt på korn. Sætreiden? Ja. Nei, jeg har jo oppfattet sånn at bønderne ønsker å tjene så mye penger at de ikke skal bli lavtlønt, så jeg vil jo tro at det må være den beste innretningen, kanskje da. Da trenger vi mer Arbeiderpartiet, Senterpartiet, mindre Høyre. Og det får du muligheten til å bevise. Ja, det skal jeg. Flotte greier. Har vi flere spørsmål? Her har vi et spørsmål, ja. Jeg heter Anne Kolstad, jobber på landbrukskontoret I Inderøy, og for ordens skyld også medlem av SV. Egentlig så har jeg tilsvarende spørsmål som han med smørpakka. Han lurer på når kommer pengene på kontoen. Jeg lurer på om regjeringen har en plan for, siden man har ventet da, med å skal få denne kompensasjonen for I år inn I forhandlingene, jordbruksforhandlingene, så vet vi jo at det tar jo kjempelang tid hvis man skal få pengene I hvert fall utbetalt da I 2023, men har regjeringen en plan for hvordan det skal utbetales på en annen vis? Ja, altså det som vi har opplevd nå både med tilleggsforhandlingene og egentlig utformingen av den strømpakken, så har jo Landbruksdirektoratet på kort tid klart å finne løsninger. Nå det en uke til tallgrunnlaget vi må forholde oss til Det kommer også til å bli viktig for å se den kostnadsutviklingen og hva de faktiske kostnadene som kommer til å bli viktig for den jobben vi skal gjøre. Også med tanke på en rettferdig fordeling. Vi må jo også huske nå at det mange, altså noen har ikke kjøpt gjødsel, noen har kjøpt gjødsel, noen har kanskje kjøpt gjødsel for neste år. Hvordan får vi til en rettferdig fordeling av kompensasjon? Nå tok jeg kun gjødsel som eksempel. Men det ting vi må ha med oss inn I utformingen av systemet som skal betale dette ut ved en eller annen dato. Og det kan jeg dessverre ikke love hvordan dato det blir, men jeg skal si at vi jobber nå raskt og vil gjøre det også I under og I etterkant av forhåpentligvis en avtale. Og det kommer til å bli viktig. Men Landbruksdirektoratet har visst at det mulig å jobbe raskt for å finne de løsningene, både på strømpakka og på tilleggsforhandlingen. Bertling? Kjapt spørsmål, Sandra. Kan du garantere at differansen mellom budsjetterte inntekter og kostnader som blir utbetalt I 22, og ikke bare det som protokollført I tilleggsforhandlingene, absolutt alle kostnader som har stiget mer enn forutsatt, blir utbetalt I 22?
Altså det jeg nå skal ikke forskuttere forhandlingen, men vi får jo tallgrunnlaget nå om en uke. Det klart at det kommer til å bli et viktig tema også der. Men jeg har jo sagt at jeg innstilt på å utbetale de ekstra kostnadene i 2022, så skal ikke jeg gå inn i det som forhandlinger nå. Men det viktig for meg å poengtere nok en gang, utbetaling så raskt som mulig i 2022. Takk. Da har vi et spørsmål i salen. Idun Elvira Svartåsborgen, 18 år, og jeg går på Mære. Jeg lurer meg på, ungdommene rundt meg, vi må jo være den viktigste investeringen dere har. Vi fremtiden. Nå har jeg gått 3 år på Mære, og jeg klør meg i høvet. Det virkelig rett at jeg tar denne utdanningen som jeg gjør? Det virkelig nødt til å tenke over, det rett utdanning vi har? Har dere noe bruk for oss? Gjør dere noen ting for å ta vare på vi som fremtiden deres? Gjør dere noen ting for å ta vare på oss? Takk. Ja, jeg ble litt stum, men Kjølmoen. Ja, dere utrolig viktig. Dere helt avgjørende for at vi skal få til å skape ny vekst og optimisme i landbruket. Og jeg håper at vi klarer å komme hit i løpet av den stortingsperioden, at når vi sitter her om 3,5 år, så det en helt annen stemning i salen. Det mye folk, mye unge, mange som har tatt valget om å satse, og at vi har fått til en vekst og optimisme. For ungdommen selvsagt helt avgjørende for at vi skal få til det her. Takk. Hoff og så Knakke Fylkesnes. Ja. Men da må det synes i år. Det det som Hvis du venter til å gå 3 år, så det for sent. Da har hun funnet på noe annet å gjøre. Enig i det. Så det må synes i år ordentlig. Knakke Fylkesnes. Jeg tror det der var kveldens aller viktigste spørsmål. Altså hvis vi klarer å få en politikk som gjør at ungdommen, og mange ungdommer, velger jordbruket, da har vi klart det. Og tenk deg, vi skal få flere bønder i dette landet her. Det neste veien skal bli flere. Den utviklingen som har vært med færre og færre og færre, den skal snus, skal bli flere. Vi skal ta tilbake jord. Og da vi helt avhengig av at bygdungdommen, men også byungdommen, velger å flytte til bygda. Den mobiliseringen der, og det litt av et løft. Så ja, det for å si sånn, det dere som nøkkelen, og hvis ikke vi klarer å få dere med, da har vi mislyktes. Bork. Ja, Borsgaard, du sa du ble stum. Jeg ble stum når jeg møtte Idun og 2 andre jenter på Mære landbruksskole for noen uker siden, som hadde klare og tydelige meldinger til meg. Vi trenger sånne dyktige, drevne damer som tør å si ifra, som har lyst til å satse i landbruket, og det kan jeg si til dere at jeg skal gjøre mett for at man nå skal få en økonomisk trygghet til at unge også ønsker å satse. Og så må jeg si, jeg synes det bra, det som gjøres på Mære landbruksskole, det som også fylket bidrar med det, og så synes jeg det veldig bra at det heter Mære landbruksskole. Da har vi et spørsmål der. Ja, Torstein Næss, melkeprodusent og smågrisprodusent på Inderøya. Jeg har et spørsmål som jeg har fått fra en god kollega i Namdalen, som dessverre ikke fikk til våre her. Så jeg håper det rom for å ta med det likevel. Gjennom stortingsmelding nummer 11 fra 2016-2017, så har regjeringen fastsatt 4 overordnede mål for norsk landbrukspolitikk. Det da matsikkerhet, landbruk over hele landet, økt økonomisk verdiskaping, bærekraftig jordbruk med lavere utslipp. Samtidig kan vi lese til statistikken, at fra et økonomisk perspektiv, at offentlig støtte til jordbrukssektoren fra 1986 til 1988 på 3,5% av bruttonasjonalprodukt, mens den i 2019 på 0,85% BNP. Har Norge råd til å fortsette nedprioriteringen til norsk landbruk, eller skal han ta stortingsmeldingen nummer 11 på alvor? I så fall må norsk landbruk får en mye større del til bruttonasjonalprodukt i offentlig støtte. Ikke noe annet tiltak vil kunne løfte opp bondens inntekt til industriarbeiderlønn. Ja, da gjør vi, fordi det var et litt langt spørsmål, så da gjør vi enkelt. Den som svarer nei på spørsmålet om jordbrukets andel av BNP bør øke noe, den viser vi stemmeting. Og det var ingen. Takk, da har vi fått besvart det. Da har vi et spørsmål her. Vær så god.
Mitt navn Torsten Hov. Jeg driver med melk. Varene våre. Er de som har derfor vil jeg spørre deg som har masse tilhengere når de skal spise kjøttmåltidet sitt vil du anbefale dem å velge norske Nyt Norge Gilde produkter fremover det var et spørsmål til Stordalen ja, og det har jeg sagt til alle de som har spurt at absolutt, skal du spise kjøtt så skal du for Guds skyld spise norsk det første vi burde gjøre jo og redusere, altså kjøttforbruket burde reduseres ved å stoppe import av importkjøtt. Så absolutt. Og Norge veldig, veldig bra på mye, og har helt, ja, helt eksepsjonelt på antibiotikaforbruk, og veldig bra på dyrevelferd generelt. Så igjen, mye å være stolt av, et veldig godt utgangspunkt, men kan også bli bedre. Takk for det. Da har vi siste spørsmål her. Ja. Johan Christian Darling fra Beistaden driver med melk og storfekjøtt og kylling. Jeg synes vi har fått hørt veldig mye positive signaler her nå i kveld, og det trenger vi virkelig, så det synes jeg bra. En ting som drukner kanskje litt nå i det, sånn som tida det er jo, og som vi må ha med oss fremover, det jo her med klima, og der jo kjempeviktig at landbruket og skal være en del av løsningen, og ikke en del av problemet som vi veldig ofte... Er det et spørsmål? Ikke spørsmål, så... Nå kommer jeg nå til å ha. Ja, beklager det, men vi må nesten... Ja, så gjerne få litt signal på vilje til å satse i den retning og gjøre oss til en del av løsningen. Og helt til slutt til Stordalen, dere med... stordrift og monokultur og så videre. Vi i næringen oppfatter vel ikke at det det vi holder på med i europeisk og verdenssammenheng. Vi har ganske i den sammenhengen små besetninger, selv om vi etter hvert produserer betydelige mengde kjøtt. Så jeg vil litt gjerne få en bekreftelse på at vi skal ha et oppegående, moderne landbruk i Norge som produserer fra utlandet. Import eller egenproduksjon, Stordalen? Egenproduksjon, norsk mat på norske ressurser. Men jeg tror fortsatt at vi vil være bedre tjent med å ha et enda mer mangfoldig landbruk enn i dag. Vi trenger flere bønder, ikke færre. Vi trenger også folk som kan være deltidsbønder. Og da må landbrukspolitikken insentivere og tilrettelegge for mangfold og for mindre enheter. For sånn som det i dag, den effektiviseringen og industrialiseringen er ikke bra for noen, og avhengigheten av importert kraftfôr er heller ikke bra. Takk for det. Da viser det seg at vi i jordbruksavtalen så står det innfelt at pensjonerte professorer fra Høllånda som skiinteressert, de har en kvote på et ekstra spørsmål. Så Reidar Ramås, vær så god. Hold det kort. Jeg har et spørsmål til de to regjeringspartiene og til SV støtteparti. I Hurdalsplattformen så står det at alle store reformer skal foretas en konsekvensanalyse for hva som påvirker balansen mellom distrikt og sentrale strøk. Vi må vel være enige om at det vi har hørt om i kveld, det er en stor reform. Og da er mitt spørsmål, vil det bli gjennomført en konsekvensanalyse hvordan opptrappingen nå som skal gjennomføres påvirker forholdet mellom distrikt og sentrale strøk? Ja, det er et godt spørsmål. Blir det overproduksjon? Blir landbruket flyttet fra dalstrøkka innenfor og ned til sentrale strøk? Hva vil du utrede det, Bork? Ja, altså det du er inne på der, det er utrolig, utrolig viktig. Og nettopp derfor tror jeg også det er viktig å løfte matproduksjon inn i den distriktsmeldingen som skal lages, og at du også løfter matproduksjon inn i den totalberedskapskommisjonen som nå skal jobbe. Det mer langsiktige løp, men det helt nødvendig at vi ser matberedskap og matsikkerhet i alle de sammenhengene. Og det har også vært viktig for regjeringen å poengtere i den politikken vi utformer. Og så hvis jeg bare kan få kommentere litt på klima. Fordi at, ja, for der
min intensjon med Bionova å gjøre det ikke bare til en budsjettpost som en eventuelt annen regjering bare kan stryke og sette en strek over. Vi må bygge Bionova til å bli den verktøykassa som landbruket trenger. Landbruket den eneste næringen som har en forpliktende klimaavtale med staten. Da skulle det bare mangle at staten fyller den med verktøy. Det at vi fikk til Bionova, også ved god hjelp av SV, inn i statsbudsjettet nå, det et utrolig viktig steg i den retningen. Da debatten til endes, før jeg gir ordet til ordfører Pål Sverre Fikse, som har tenkt å si hvor uhorvelig mye han gleder seg til alle milliardene som skal strømme til landbruket generelt, og til Verdalen spesielt. Så skal jeg si at det var en fornøyelse å lede debatten. Jeg synes at panelet har oppført seg eksemplarisk, og dere kan gjerne klappe for dem. Ordfører, du kan bare komme frem. Det eneste jeg har å si er at det har vært en fornøyelse å lede debatten. Flinke folk i salen, flinke folk i panelet. Les nasjonen, spis norsk mat som har spist norsk fôr og beita i Norge. Takk for meg. Vi bare deler ut litt gaver mens de kommer ned. Ja, godt folk, mens gavene deles ut, så synes jeg først på sin plass å takke Hans Borsgaard for en utrolig ryddig gjennomført debatt. Veldig godt ledet. Det ble opplysende og stramme tøyler, det bra. Så en ekstra applaus til Hans for den innsatsen. Og tusen takk til panelet. Klokka har passert 22, så ta det med ro. Det kommer ikke en halvtimes tale fra ordføreren. Men som har vært innom mange ganger, det urolige tida bak oss, det urolige tida vi står i, og det urolige tida fremom oss. Først 2 år med pandemi, som medfører blant annet stengte grenser, eventyrlig vekst i dagligvarebransjen uten at matprodusentene fikk ta del i den veksten, så overlappes pandemien med krigen og de ekstreme prisøkningene som der. Altså en liten digresjon på det med pandemi, da, for vi hadde en sånn telefonrunde i påska 2020, litt sånn rett etter at pandemien brøt ut, til butikkene blant annet, på hvordan går det med dere, er noe smitte, hvordan håndterer dere henne, så får jeg beskjeden at jo da, henne, det går fint, vi freske og det går bra, men vi skal ta samfunnsansvar, så når påska kommer, for å hindre at alt for mange kommer i butikkene, så kjøres alt på full pris. Det var samfunnsansvaret som dagligvarekjedene tok, som da medførte forholdsvis gode marginer i en tid der det egentlig ganske godt tilbud til folk. Så det sier noe om den tida de har vært innom. Men som flere vil innom, matproduksjon utvilsomt en vesentlig del av vår nasjonale beredskap. Og i den tiden vi inne i nå, så det helt avgjørende at de som kan produsere mat, skal produsere optimalt med mat. Jeg tror landbrukets posisjon har jo fått et helt annet syn til befolkningen for øvrig, på en helt annen måte enn de har gjort før, så jeg helt sikker på at det mange som står lammedokk i både bekymringene og de kravene som dere har. Kveldens møte har vært helt nødvendig, og kveldens oppmøte viser nødvendigheten av å sette norsk matproduksjon på dagsorden. Jeg glad for engasjementet som kommer til uttrykk gjennom at hele kulturhuset fylt til randen, og det noe symbolsk over at det skjer nettopp igjen på Stiklestad. Og jeg stolt til å være ordfører i en så stersk landbrukskommune som Verdalen i en så stersk landbruksregion som innherrer det. Og tusen takk til Marit Anna og resten til gjengen i Verdal Bondelag for den fantastiske jobben dere gjør. Til vanlig, og ikke minst med henne kveld. Selv om det krevende tida i landbruket, så gir det meg absolutt trua på fremtida. Og så viser jo kvelden at det utvilsomt store forventninger til hva staten skal levere i år, og årene som ligger fremom oss. Og statsråden har en stor jobb fremom seg. Og i den situasjonen du står i, så er jeg glad for at det Sandra Borch, og ikke Sylvi Listhaug, som landbruks- og matminister. Nå er jeg nå å få si.
Men kjære alle sammen, tusen takk for en engasjerende og viktig kveld hen på historisk grunn. Verdal kommune sin visjon, det sterk fortid, stolt fremtid. Det må være visjon og for landbruket. Takk for i kveld og vel hjemme.